¡El Nullivar! ¡Eso es la Nullivar! ¡Ay, me estrinde el promenado, Caster! ¡O me escaspe la lit motherfucking Stixia! Mine damer og herrer, ta vel imot programleder Harald Eia. Applaus til Strindens promenadeorkester, mine damer og herrer. Og hjertelig velkommen hit til Nokis, Nokios 2021. Endelig vi live! Hæ? Yes! Det må ikke folk få vite om at en digitaliseringskonferanse folk så glad for å slippe å være digitale. Det må bli en liten hemmelighet her. Men det verste over nå. Vi kom oss. Jeg vet det ikke over, men det verste over. Det veldig, veldig digg. For meg personlig, så det eneste skår i gleden at svenskene ikke skjønner at vi har slått dem. Det så irriterende. Hver gang jeg har noen svensker på jobben, så nevner jeg, blir jeg sånn festbrems. Husk, vi har bare 800 dødsfall, dere har 15.000. Men vi slo dem, vi klarte oss, vi kom oss ganske godt gjennom denne krisen her. Og det har kommet en del godt ut av det også. Det det som lett å glemme. En ting som kom ut av krisen at Kurt Nilsen fikk 13 millioner kroner i turnéstøtte. Det en bra ting, ja. Sånn sko man seg. Men dere har jo vist i offentlig sektor at dere har vært utrolig gode til å snu det rundt. Det jo på mange måter en suksesshistorie. Og det noe det skal handle om i dag. Altså, ja, vi har fått det mye bra, men hva kan vi ta med oss videre av det vi har lært? Det det som ligger bak den mystiske titelen Ny, digital, normal, sikkerhet, tillit, demokrati. Vi dritbra. Hvordan kan vi fortsette å være bra? Det det betyr, egentlig. Før vi drar i gang ballet med innlegg og debatter, og selvfølgelig fyrlyktprisen, glem ikke det, så vil jeg ta godt imot Nokios, jeg vil kalle dem Nokios pumpel og pilt. De elsker digitalisering og offentlig sektor høyere enn sin kone og sine barn. Gi en varm applaus til Jens Nørve og Jon Krogstid, mine damer og herrer! Her dere. Hyggelig å se dere her. Jeg traff jo dere live i fjor, da det var digitalt. Men jeg var jo ikke med dere for to år siden, men jeg fikk se noen bilder fra Nokios. Jeg tenkte, her har det skjedd ting, digitalisering, alt det som har skjedd, her har det foregått ting, men det ganske likt. Jeg har fått en sånn bærekraftspinn, da. Ja, den hadde jeg ikke. Det. Men ellers er det en del også som forskjellig. Det har skjedd mye. Vi har, av de 800 nærmere deltakerne, så jo 150 er digitale. Men det som består jo jo at Nokios virkelig møteplassen for de som interessert i IT i offentlig sektor. Ja, så det noe nytt det. Noe nytt det, og noe Hva den pinsen? Er det bærekraftmålet? Det som bærekraftsmål. Ja, du har kastet deg på bølgen der, ja. Ja, det bra.
Det har jo selvfølgelig vært en spesiell halvannet år. Jens, hva tenker du om utviklingen når du ser tilbake på den? Ja, det jeg tenker på, og som jeg ser endre seg mest, sånn som jeg opplever det, det enorme trykket på samarbeid på tvers. Og det ser jeg alle steder. Jeg ser det inn mot kommunal sektor. KS får bedre grep. De lager disse DigiVest, DigiViken og så videre. På alle måter så jobber man med å koordinere seg bedre. Og så ser jeg det i skate, og, ja, og ikke minst så ser jeg det på sånne steder som dette. Man ikke fornøyd bare med å jobbe innen sin silo. Man jobber på tvers og diskuterer løsninger for å finne gode tjenester for borgeren på tvers. Det liksom en god spirit. Er du imponert, eller? Ja, jeg veldig imponert. Ja. Men jeg tror også det var noe av det som hjalp oss i krisen. Ja. Og hvis vi kom alle disse haglet på med bestillinger fra politisk ledelsen, ene etter den andre med leveranser, det hadde vi ikke klart uten den økte fokuset på samarbeid og det felles fundamentet som vi jobbet opp de siste 10 årene. Så jeg er jo nesten der at jeg har lyst til å gi forsamlingen alle de som stod på en applaus, hvis det er lov. Gi hverandre en applaus? Ja, ja. Skal vi gjøre det? Jeg elsker det. Jeg gjør om til det selv. Jeg har fått kritikk av kjæresten min når hun tar meg på fersken med å stå inn på badet og ta forhåndsperlig applaus til meg selv. Ja, det kan jeg gjøre. Nei, men her gjorde vi det sammen, så ja, det er litt mer gledelig. Men når du, da det stikkordet med pinnen, så har jeg lyst til å kommentere på det. Fordi du fleiper med det at det bare er en sånn, du kaster deg på. Og for 5 år siden så gjorde jo da næringslivet Norge det. Da de skjønte at de utfordringer rundt bærekraft, det er problemer som vi kan ta oss godt betalt for å løse. Så de skjønte det. Og så gikk det noe tid, sånn som jeg ser det verdensutviklingen her da, i Norge, og det var at jo, kommunal sektor, de skjønte at dette er viktig. Og så begynte de å lage 20-årsplaner, 10-årsplaner, handlingsplanen, og så knyttet de digitalisering og innovasjonen opp til det. Og det tror jeg... Jeg ser på Ålesund, Trondheim, hva de får til. Vi har ikke 20 år nå. Nei, ja, skal jeg bare stoppe og si at det var ment som et kompliment fra en i staten, som ja, tror at de har mer å bidra med. I TV-bransjen så får du ikke solgt inn prosjektet i NRK hvis du ikke føyer til. Vi skal intervjue noen blogger om sexlivet deres, og prosjektet er bærekraftig. Ja. Jeg må bare alltid slenge på det. Det var et forsøk. Ja, det er bra. Ja. Jon, kort, hva ser du mest frem til på konferansen? Du, jeg ser spesielt frem til resten av plenum her. Det er dette med ny digital normalen, belyses fra ulike vinkler. Så har vi masse gode sesjoner etter hvert, hvor vi både tar på suksesscasene, men også går en litt sånn vanskeligere problemstilling rundt utfordringen for demokrati, digitalt utenforskap, en del sånne ting, som vi ikke må glemme i denne litt sånn jubelen. Så ny regjering, nye koster, det blir jo spennende dette her. Er det noen forventninger til den nye gjengen som skal ta over, eller? Jeg ser jo i Hurdalsplattformen så loves det et taktskifte i digitalisering av offentlig sektor. Hva betyr taktskifte? Ja, er det oppgiring eller er det nedgiring? Ja, det er det da. Men jeg velger å tro at det er oppgiring da. Fakta skal endres, det er det viktigste. Samme hvilken retning. Hva med deg, Jens? Er du... Ja, jeg er jo glad for at vi fikk den statsråden vi fikk, jeg. Ja. For det er jo en statsråd som kan fagfeltet vårt, og som har vært en pådriver fra kommunal sektors side mot ytterligere samarbeid og strategien vår. Så det er alltid bra å få en som kan det vi driver med. Han er jo nesten, så du kan si han er en av oss. Ja. Har du lært det? Smisk lønner seg når det er en ny regjering. Ja. Det er bra. Vi skal snart komme... Jon, du skal senere. Du er juryformann for Fylikprisen, selvfølgelig. Jens, du er jo, sirkulerer jo rundt her. Hva er romnummeret ditt? 28. Ja. Og så må vi ta en liten... Dere har sikkert lastet deltaker-appen, håper jeg. Så legge ut bilder og sånn, så dere får å samle poeng ved å evaluere. Jeg vil allerede nå ta et lite bilde av oss to. Som jeg ikke får til akkurat nå, selvfølgelig, men jeg later som. Sånn gjør man det. Hvordan i satan gjør man dette her, da? Jeg har lagt ut et bilde allerede, så ikke le av meg. Ok, da. Ja, vel. Der! Der! Skriv en melding. Ta med 2 nerder på scenen. Sånn. Ok, stor applaus til Jon og Jens, mine damer og herrer! Vel, da... Støre og Vedum skulle sette sammen en ny regjering, så var det selvfølgelig spennende. Hvem skulle bli den nye digitaliseringsministeren? Så lurte man selvfølgelig på, får vi en egen minister, en egen digitaliseringsminister? For Linda Hofstad Helleland, hun var jo distrikts- og digitaliseringsminister. Hun hadde ansvar for distriktene, samene og IT.
Så det satt ikke så godt sammen. Og nå vet vi svaret. Nå har vi fasiten her. Vi vet nå at hva slags minister det ble. Det ble altså da en, skal vi se hva slags minister vi fikk. Det ble en, har vi den oppe her? Det ble en kommunal- og distriktsminister, så tenker sikkert dere sånn, å søren, det ble ikke noen digitalminister, men det er gjemt i titlen her, hvis dere bare ser litt, så er det faktisk, jeg måtte rappe G-en fra Å der, dette har gjort det keynote helt selv, som dere ser, det er ikke så lett å få til, det var veldig vanskelig å få til den, akkurat den der, det ligger der, så ikke vær redd. Det er gjemt der. Så jeg vil dere skal ta varmt imot vår ferske statssekretær i kommunal- og distriktsdepartementet. Her Gunn Karin Juhl, mine damer og herrer. Først så vil jeg jo takke for invitasjonen til å komme til Nokios. Jeg er veldig glad for å få den anledningen til å møte dere i dag. Og jeg må innrømme at jeg er en skårunge i departementet. Det er min tredje hele dag som statssekretær. Så digitaliseringsfeltet, det kan jeg på fingrene. Garantert. Jeg kommer jo som erstatter for statsråden, og det blir jo sagt om statssekretærer at det er personer som går rundt som noen vandrende skuffelser så lenge de er statssekretærer. Trøsta deres får være at jeg snakker samme dialekten som statsråden, men der stopper også likheten mellom oss. Vi har til og med forskjellige partifarger. Han er grønn, og jeg er rød. Nokios er jo den viktigste møteplassen for digitalisering i offentlig sektor. Og jeg mener at det er en stor styrke at alle de viktigste aktørene på dette området møtes på én plass. Og det er veldig fint for meg å få anledning til å bli kjent med dere allerede altså da på min dag tre. Det er jo under to vekker siden regjeringsskiftet, og det er utrolig mye vi skal sette oss inn i. Heldigvis så har vi jo da en liten bibel, regjeringsplattformen, som vi skal ta i utgangspunktet, og som jeg mener er veldig ambisiøs på digitaliseringsfeltet. Vi vet at for å løse de store utfordringene som ligger foran oss, enten det er på klima, er velferd eller på andre områder, så må vi tenke nytt og ta i bruk ny teknologi. Og der har jeg et veldig sterkt engasjement for digitalisering og innovasjon i offentlig sektor. Noe av det aller viktigste for hele regjeringen er jo trygt arbeid til alle og gode velferdstjenester til folk i hele landet der de bor. Vi ønsker en offentlig sektor med mer velferd og mindre administrasjon. Digitalisering og bruk av teknologi blir noe av de viktigste verktøyene for å oppnå nettopp dette. Dere har jo opplevd det i det fulle de siste årene, den enorme endringen digitaliseringen har betydd for offentlig sektor. Og i Hurdalsplattformen så skrur vi opp ambisjonsnivået enda litt ekstra. Vi ønsker altså et ytterligere taktskifte i digitaliseringen i offentlig sektor. Digitalisering, bruk av ny teknologi og bedre utnyttelse av data vil bidra til økt innovasjon og nye arbeidsplasser i hele landet. Det vil også føre til at Norge kan innfri mange av bærekraftsmålene. Norge har gode forutsetninger for å lykkes med å utvikle og ta i bruk ny teknologi, ikke minst i offentlig sektor. Vi har en god digital grunnmur i mobil- og bredbåndsnettet. Vi har gode, robuste fellesløsninger i offentlig sektor. Og ikke minst, vi har en befolkning og et næringsliv som har evne og vilje til å ta i bruk ny teknologi. Og der er vi altså i verdensklassen. Det så vi ikke minst under koronakrisa. Norsk offentlig sektor var allerede før covid-19 en av de mest digitaliserte i verden. Og fordi offentlig sektor over tid har investert i gode digitale fellesløsninger, så gikk det an å handle raskt da krisa inntraff oss. Statistisk sentralbyrå sine tall, som nå har kommet i ettertid, viser at koronapandemien har vært en
pådriver for omstillingen. Og det har vel alle sammen av oss som har vært på hjemmekontor de siste årene opplevd at vi selv har vært I stor omstilling. SSB sin tal viser at om lag 80% av statlige virksomheter og kommuner sier at koronapandemien har ført til økning I digitaliseringstakten I virksomheten eller I kommunen, mens alle fylkeskommunene sier det samme. Vi vet at koronapandemien skapt store utfordringer I kommune-Norge. Primærhelsetjenester med fastlegene og omsorgstjenester med pleie og omsorg I sykehjem og hjemmetjenester ble satt under et voldsomt press gjennom pandemien. Heldigvis så har vi en kultur I hele landet for et godt samarbeid på tvers av sektorer og forvaltningsområder. Og det tjente oss godt da. Den drivkraften, den skal vi ta med oss videre I arbeidet I regjeringen, og vi skal fortsette å styrke det gode samarbeidet som har vært etablert. Koronakrisen har vist hvor viktig det å ha robuste og sikre digitale fellesløsninger, som ID-porten, kontaktregistret og Altinn. Herre fellesløsningene gjorde det mulig å få på plass imponerende raskt, vil jeg si, digitale tjenester, for kompensasjonsordninger, søknad om ytelser til NAV og løsninger for selvrapportering av covid-19-symptomer. Våre fellesløsninger bidrar til bedre bruk av samfunnets samlede ressurser, fordi virksomheter som har like behov kan bruke de samme løsningene I stedet for at hver og en utvikler og drifter sine egne løsninger. Det kostbart det. Det arbeidet som lagt I solide fellesløsninger også en forutsetning for innovasjon I offentlig sektor. I den forstand at en god grunnmur viktig for å kunne bygge opp bedre tjenester ut mot innbyggerne og de næringsdrivende. En annen ting som mange nevner at vi bør ta med oss videre fra koronakrisen, det arbeidet som vi har gjort under pandemien knyttet til regelverksutviklingen. Jeg tror det lyden min som Skal vi bare prøve å... Ja. Skal vi bytte? Vi bytter med den. Det en ny oppfinnelse som vi har laget bak her nå. Jeg så glad. Nei. Virker den? Skal vi se. En to må du si. En to. Ja. Jeg så glad for at det både samhandling og innovasjon også på denne konferansen, som gjør at vi kan ta I bruk sånne nyskapende mikrofoner. Men... Bare for å gå tilbake til det jeg snakket om, det med regelverksutviklingen. Det som vanligvis oppfattes som langdryge prosesser for lovgivning og regelverksutvikling, har I mange tilfeller gått mye fortere under selve pandemien. Det også et tema senere I denne plenumssesjonen har jeg sett. Men jeg har likevel lyst til å komme med noen korte betraktninger rundt nettopp det spørsmålet. For la meg understreke, de demokratiske prosessene, høringsrunder og så videre, de må vi beholde. De viktige for demokratiet vårt, og ikke minst for folks tillit til offentlige myndigheter. Og Stortinget skal fortsatt vedta lovene. Det viktigste vi kan gjøre noe med derfor arbeidsmetodene. Hvordan vi jobber med regelverksutviklingen avgjørende. Det skal denne regjeringen ta på alvor. For å utvikle gode tjenester for befolkningen og samfunnet, så det nødvendig å legge til rette for at tjenestutvikling og regelverksutvikling går hånd I hånd. For å lage digitaliseringsvennlig regelverk det viktig å se sammenhengen mellom arbeidsprosesser, teknologi og regelverk. Teknologer, informasjonsarkitekter, jurister, samfunnsvitere og andre fageksperter, altså alle fagfolkene, må samarbeide på tvers av forvaltningsområdene og sektorgrensene. Målet samarbeid, ikke en stafett der vi juristene lager regelverk, og teknologene så skal tolke det og lage systemer og tjenester. Vi må samhandle. At jurister og teknologer jobber sammen gjør at prosessen kan gå raskere, og det bidrar ikke minst til at regelverk fremmer og ikke hemme digitalisering. Regjeringen varsler også I Hurdalsplattformen at vi vil gå gjennom norsk lovverk
fordi vi ønsker å identifisere og fjerne hindringene for innovasjon og digitalisering. Også regelverksutvikling og deling av data henger tett sammen. Deling av data i offentlig sektor er helt avgjørende for å kunne tilby bedre og mer sammenhengende tjenester til innbyggerne og til næringslivene. Det er jo bare å nevne helsevesenet og samhandlinger mellom sykehus og fastleger, eller vi kan si det vi ønsker skal bli en god samhandling mellom sykehus og fastleger. Et annet godt eksempel på betydning av deling av data er et ganske nytt samarbeidsprosjekt mellom Skatteetaten, KS og Oslo kommune om deling av skatte- og inntektsopplysninger fra Skatteetaten til kommunen. Innbyggerne slipper for eksempel nå i Oslo å oppgi inntektsopplysninger til kommunen hvert år for å få redusert oppholdsbetaling i barnehagen. Den type datadeling gir enklere og bedre tjenester og har en direkte gevinst for innbyggerne. Og vi vet jo alle sammen som innbygger hvordan herk det er når vi er nødt til å samle sammen masse papirer fra andre offentlige etater for å på en måte få de tjenestene vi ønsker. Digitalisering preger alle områdene av samfunnet, og endringer skjer raskt. Det øker også faren for at noen detter utenfor. Vi må derfor jobbe videre med digital inkludering. Vi må legge til rette for at alle kan delta i det digitale samfunnet, i et digitalisert arbeidsliv og i det sosiale livet. På herre tida i førre vekka så hadde jeg en sivil jobb i Fagforbundet som leder, og der har vi det siste året både jobbet for å få en ordentlig god digital grunnmur, og vi har tatt i bruk Microsoft 365. Og det som jeg erfart var jo at det var et voldsomt strekk i laget. Noen tok jo herre en gang, mens andre, en del andre er i ferd med å dette fra hvis vi ikke klarer å fange dem opp i rett tid. Rask bredbånd er derfor også viktig for alle innbyggere, bedrifter og offentlige virksomheter. Det er et mål at de digitale mulighetene skal være til stede over hele landet. Digitale tjenester skal bidra til at folk kan bo i hele landet. Nå hører jeg nesten ut som en Senterpartipolitiker, gjør ikke jeg? Men det er regjeringens politikk. Regjeringen vil sikre at alle husstander der det bor fastboende skal ha tilgang til høyhastighetsbredbånd. Det gir mange muligheter også i hvordan arbeidslivet blir fremover. Jeg vil i den sammenheng trekke frem Statens lånekasse som et eksempel. De lyser nå ut stillinger med arbeidssted over hele landet. Og selv om Lånekassen sier at det ikke er distriktspolitikk som har vært driveren for hvorfor de velger å gjøre dette, så bidrar det jo rent faktisk til at folk kan jobbe og bo i hele landet. Vi vet at bruk av digital teknologi blir noe av de viktigste verktøyene for å effektivisere og skape en bedre offentlige tjenester. Med de demografiske endringene som kommer, og de store samfunnsutfordringene vi står overfor, så vil det bare bli viktigere og viktigere i årene og tida fremover. Jeg må si at selv om vi ikke har fått en digitaliseringsminister i herre regjeringen, så har vi altså da en statsråd som har fått ansvaret for det, og jeg tror både på vegne av Bjørn Arild Gram og meg som statssekretær som også har fått ansvar for herre området, vi sier at vi gleder oss til å arbeide med herre utviklingen i tiden og årene fremover. Og ikke minst i tett samarbeid med dere. Derfor så vil jeg takke for at jeg ble invitert på konferansen, og tusen takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, Gunn-Karin. Før du går av scenen, jeg var litt kjærlig. Du har jo vært i jobben i 3 dager, ikke sant? Hvordan er det når du fikk den telefonen da? For det første, det er ikke Jonas som ringer, er det det? Det er jo selveste Jonas, ja. Hadde han allerede lagret på telefonen? Ja, du hadde det. Så det var bare sånn, ja, Jonas, hvordan går det? Det var ikke noe spesielt, liksom. Det var ikke noe høy puls. Men han sendte tekstmelding først og spurte om jeg kunne ringe. Er det sant? Da skjønte du det. Må takke ja da? Det er ingen, eller hvordan er det? Nei, jeg måtte gå noen runder, fordi at jeg har vært leder av en ganske stor avdeling i Fagforbundet med 30 medarbeidere. Så
Jeg synes faktisk det var ganske vanskelig å forlate de fine folkene der, og vi var I voldsom omstilling I denne organisasjonen. Ikke minst det jeg nevnte I sted om at vi ferdig med oss å få på plass en ordentlig digital grunnmur også I denne organisasjonen, og vi har et strekk I laget som vi nødt til å gjøre noe med. Så jeg synes ikke det var noe enkelt, det. Nei, men du endte opp med å forlate dem likevel. Jeg lot meg skjønner av Jonas. Ja, det skjønner jeg godt. Jeg gleder meg til å se hva dere får til. Tusen takk, Gunn Karin Juhl, mine damer og herrer. Ja, for de som ikke har fått det med seg, så har det jo vært det siste halvannet året, vært mye som har skjedd. Senkveld på TV 2 har lagt ned. Vixen Blog Awards har skiftet navn til Vixen Influencer Awards. Så sånne ting. Pluss koronaen selvfølgelig. Vi skal jo finne ut av hva har dette betydd for norsk samfunnsliv. Og vi skal nå få rapporter fra tre ulike sektorer om hva man har lært av denne krisen. Vi skal ha da næringslivet, Folkehelseinstituttet, men først fra kommunesektoren. Ta godt imot kommunedirektør I Stavanger kommune, Per Christian Vareide. Hjertelig takk. I slutten av januar 2020 så satte vi det vi kaller krisestab I Stavanger kommune. Vi begynte forberedelsen til å håndtere en kommende pandemi. Og en av de første tingene vi gjorde var å faktisk telle opp om vi hadde tilstrekkelig antall likposer tilgjengelig I samfunnet vårt. Og om gravkapasiteten var tilstrekkelig. Det høres litt underlig ut I dag, ettersom Harald Eia reklamerte mot Norge og slo Sverige I antall dødsfall. Men det sier litt om den inngangen vi hadde til den største krisen etter 2. verdenskrig, som vi kanskje har glemt. Heldigvis så brukte vi for mye tid på gravferd og for lite, og heller kunne bruke tiden på andre ting etter hvert. Så det det. Det ingen tvil om at... Ja, ok. Det ingen tvil om at kommunesektoren som sådan har stått egentlig I første linja for å håndtere denne pandemien. Det var I kommunene vi drev smittesporing, det var I kommunene vi hadde karantenehotell, det var I kommunene vi satte folk I isolasjon, og det var I kommunene vi etter hvert også fikk vaksinert nå snart over 80, nesten 90% av befolkningen over 80 år. Og jeg vil si at egentlig så det norske kommuner som har bekjempet denne pandemien først og fremst. Men jeg enig I at det har vært et stort samarbeid på tvers av forvaltningsnivå, og for så vidt også et ganske godt samarbeid med sivilsamfunnet for å få dette til. Denne gigantiske omstillingen som egentlig dette preget oss, har ikke vært mulig uten mennesker. Og menneskelig omstillingsevne, og det primært den menneskelige omstillingsevnen som jeg mener har vært suksessen bak å håndtere covid-19. Men det går kanskje under radaren en del sånne der ting som bare skjedde sånn helt av seg selv, uten at det blir problematisert eller tematisert. Jeg husker fortsatt de 24 timene rundt 12. mars, når vi diskuterte stenging, ikke stenging av skoler og barnehager. Jeg vet ikke når eller om det noen gang har vært diskutert I Norge å stenge skoler og barnehager. Men de blir stengt, og I løpet av ca. 24 timer så gikk altså I Stavanger alene 16 000 elever og 3 000 ansatte over til undervisning på digitale plattformer. Omtrent over natta. Og jeg påstår at I det store hele så klarte vi å levere et godt undervisningstilbud som omtrent var fullverdig I forhold til det de skulle lære. Så kan man sikkert diskutere om disse standpunktkarakterene etter hvert gode indikatorer, men de indikerer I hvert fall at de som på en måte uteksaminerte seg under covid-19 ikke akkurat fikk en dropp I læringsutbytte. Men også innenfor helsetjenesten så var digitale løsninger helt avgjørende. I løpet av no time så fikk vi på plass digitale verktøy for å håndtere smittesporing, og ikke minst digitale verktøy for å kunne håndtere vaksinekøene våre, at folk kunne online bestille og gjøre den type ting. Dette har selvfølgelig
heller ikke vært mulig uten at teknologien hadde vært til stede. Og det ganske viktig å understreke. For det første, I Stavanger kommune har jeg vært heldig med at det har fiber til alt, sånn at båndbredde har ikke vært noe stort tema hos oss. Men vi hadde også, når jeg sier skolen gikk ganske greit over natta, så jeg klar over at det gikk kanskje ikke like smooth for alle norske kommuner, men det skyldes nok at vi hadde jobbet lenge med digital kompetanse, både hos de som jobber I skolen, men også blant elevene. Og vi hadde jobbet lenge med Chromebook, og hadde vi ikke gjort det, så jeg ikke helt sikker på hvordan det da hadde faktisk gått til syvende og sist. Men teknologien et hjelpemiddel, men det folk som får ting til å skje. Jeg har lyst til å ta noen sånn, vi jo for så vidt mikrofisert vi også, vi har Microsoft Teams også. Og jeg husker når vi skulle begynne å diskutere og implementere Microsoft Teams I Stavanger kommune, så var det stor motstand fordi folk mistet katalogen sin, den G:// hvor de hadde lagret alle de viktige tingene, så de var jo vettskremte en del av folk I kommunen på at man skulle miste denne. Ja, det tenker jeg tullingen. Altså, det var diskusjon I ledergruppa på toppnivå I Stavanger kommune, om vi kunne gå over til Teams fordi at du mistet G:// Så vi hadde jo liksom, vi hadde begynt litt med Microsoft Teams, og som alltid så det liksom 20% som hiver seg på, så det sånn 60% som sånn, ja, kanskje, og så det 20% som nei, aldri I livet. Og så det sånn at når vi kom inn I den covid-19-krisen, så hadde vi egentlig svære sånn opplæringsplaner og utrullingsplaner liggende klare, men nå skulle vi sette I gang. Altså det bare, vi bare kastet det, og vi bare satte I gang. Og det var også sånn løpet av 24 timer, det var fascinerende å se hvordan alle møtene plutselig blir digitale, og alle disse nye begrepene, du mute og gammel hånd og alt som ble en del av vårt vokabular. Og den der enorme menneskelige evnen til å bare ta I bruk teknologien ganske betydelig. Teknologien har jo vært der lenge. Altså, jeg husker jo når Tandberg slutta med forsterke radio og begynte med sånne der ikke sant, kameramøter. Men det var jo sånn tilfeldig fenomen I ny og ned. Men plutselig så var vi alle sammen på den samme kanalen. Det var ganske fascinerende. Men det har jo vært noen utfordringer også. Det var ikke... Altså, det var mye skrevet om at vi manglet smittevernutstyr og masker og munnbind og alt mulig rart for å få sykehjemmene våre til å putle gå. Men det viste seg etter hvert at vi fikk jo store problemer faktisk med å skaffe teknologisk utstyr. For plutselig så måtte alle møterommene våre tilrettelegges for å kunne ha Teams-møter. Ikke bare for å håndtere covid-19, fordi vi ante nok at når covid-19 var over, så var det nok noe som hadde skjedd med oss som gjorde at vi ønsket å opprettholde muligheten til å ha digitale møter. Så det var en av de tingene som jeg... tenker tilbake på som en av de store utfordringene. Nå det slik at covid-19, den ikke over, men hverdagen litt tilbake. Nå har vi begynt diskusjonen I Stavanger kommune om hjemmekontor har vært et forbigående fenomen, kommet for å bli, I hvilket format det og vi har tenkt å bruke litt tid på det, for jeg ikke helt sikker på at hjemmekontor for alle til enhver tid nødvendigvis løsningen på fremtidens arbeidsfellesskap, og må også tilstå at ingen tillitsvalgte står I kø og banker på døra mi og krever å få lov til å sitte på hjemmekontor. Så det får være mine siste ord, en liten cue inn til den debatten vi skal ha, og takk for oppmerksomheten. Så da. Det blir bra. Per Kristian Vareide kommer tilbake senere. Det jo disse med Teams-møtene, jeg vet ikke hvordan det med dere, men noe av det som var deilig med å komme tilbake til ordentlige møter igjen, var å kunne bruke de gode gamle hersketeknikkene som jeg har liksom finjustert I mange år. Men himling med øynene, og ikke minst stønning veldig vanskelig å få til på Teams. Nå kommer et dårlig forslag. Så det godt å være tilbake for psykopaten. Vi skal nå få en rapport om hvordan denne koronaen har preget arbeidslivet I næringslivet. Jeg ble ta godt imot HR-direktør I Telenor, Cecilie Høk. Velkommen, Cecilie. Jeg er så imponert over at du tatt deg tid til å komme hit, fordi jeg sjekket på LinkedIn hva du jobber med, hva du har ansvaret for I Telenor. Og Cecilie Høk, bare så dere vet det, har ansvaret for People Strategy, Remuneration, Learning and Development, Talent Management, Organization. Jeg ikke halvveis engang. Sustainability, Compliance and Privacy. Kan vi si bare personal og bærekraft? Personal og? Bærekraft, kan vi bare holde det der? Ok. Personal og bærekraft har vi noen ansvar for. Vær så god. De siste 18 månedene, har vært krevende for oss alle, men vi har lært veldig mye. Og vi ser både et arbeidsliv I endring, og vi ser et Telenor I endring.
Etter hvert som vi får pandemien på avstand, så det veldig lett å glemme og undervurdere størrelsen på alt vi har vært igjennom. Så la oss gjøre et tankeeksperiment. Forestill deg at du tilbake I 2019 og forteller en leder med gjennomsnitt på 15 dager på internasjonal reise I måneden at det ikke mulig å reise mer utenlands, innenlands, og at arbeidet må gjøres fra hjemmekontor hele det neste året. Hva tror du denne lederen ville sagt? Hun ville jo sagt at jobben kan ikke gjøres uten disse reisene. At hun absolutt må være til stede på den konferansen, på det kundemøtet. Og vi vet at dette, I dag vet vi at dette stort sett feil. En enorm mengde tid, penger, karbonutslipp vil bli spart fremover fordi vi har lært mye av den, at mye av denne reisevirksomheten, ikke all, men mye, unødvendig. Og det jo massevis av eksempler som dette. Så pandemien har knust veldig mange langlivede myter om arbeidslivet, og vi har muligheten nå til å tenke nytt. Og vi har et tidsvindu nå for å finne ut hvordan kan vi gjøre arbeidslivet til et bedre sted å være, før vi kommer inn I inngrodde vaner igjen. Så la oss se litt nærmere på hva som endret seg. En ting vi ser helt klart at det en spenning mellom individets behov for frihet og arbeidsgivers og gruppens behov for fellesskap og det å bygge kultur. Så I løpet av pandemien så har jo de fleste oppdaget noen fordeler ved å jobbe hjemmefra. Slippe pendlereiser, slippe jobbreisen, kunne jobbe uforstyrret I eget hjem, det et stort frynsegode for mange. Og få villig til å gi fra seg det fullstendig. Nobelprisvinneren Daniel Kahneman har faktisk vist at jobbreisen en av de største plagene et gjennomsnittsmenneske gjennomgår I løpet av dagen. Og vi tror at virksomheter som nå krever at ansatte kommer tilbake fulltid, de vil slite med rekrutteringen fremover. Når jeg snakker med rekrutteringsansvarlig I Telenor på Fornebu, så sier hun at alle snakker om dette med fleksibilitet på intervjuer. Det allerede store bevegelser I arbeidsmarkedet, og vi ser at mange faktisk bytter arbeidsgiver, blant annet fordi de ønsker mer fleksibilitet. Og samtidig så har jo disse arbeidsgiver et behov og virksomheten et behov for å bygge kultur og sosiale fellesskap. Og dette krever at vi møter fysisk deler av tiden. Eksempler unge nyansatte som jo ikke har fått muligheten til å bygge nettverk på jobb. Og det viktig I starten av karrieren. Vi også de som blitt ansatt I løpet av pandemien, aldri har truffet kollegaer fysisk. Og de også hatt liten mulighet til å virkelig lære seg stammespråket, skjønne hvordan ting gjøres her. Og så det hvem kommer til å sitte på hjemmekontoret, og hvem kommer til å flytte tilbake. Og man litt redd for mangfoldet, for statistisk sett så det flere menn som kommer til å flytte tilbake til kontoret, færre kvinner. Og det vi også vet at det finnes karrierefordeler forbundet med å møte opp fysisk. Og så kan det jo bli interessant med hybride møter hvis alle de introverte blir på hjemmekontor og alle de ekstroverte på kontoret. Men det en annen sak. Men mangfold og hvordan dette skal foregå viktig og spennende å se på. Og på grunn av denne spenningen mellom da frihet og fellesskap, så ser vi at den psykologiske kontrakten mellom arbeidsgiver og arbeidstaker litt I spill. Vi som arbeidsgiver vi kan ikke kreve det samme av arbeidstakerne som før pandemien, I hvert fall vår mening. Og hver enkelt arbeidstaker har et ansvar for å bygge sosiale relasjoner med kollegaer. Og da gi fra seg litt av den friheten som de nå har vunnet. Så for å løse dette her, så jo veldig mange arbeidsgivere, sannsynligvis de aller fleste, som eksperimenterer for tiden med hvilke ordninger skal vi da få på plass. Det beslutninger om antall dager på kontoret, møteordninger, arbeidsprosesser, kontor, utstyr, infrastruktur og så videre.
Og noen jo veldig bekymret for at de ansatte ikke kommer inn på fredager og mandager. Det har dere sikkert hørt, alle andre dager. Men at de tar lange helger på hytta. Og de ansatte på sin side, de prøver å finne ut hva de vil, hva de ønsker, hvordan de vil legge opp dagen. Og mange ber arbeidsgiverne om endringer i arbeidssituasjonen. Men uansett så tror vi at det fremtidige arbeidslivet blir hybrid. Og at tiden da alle jobbet på kontoret til enhver tid, hver dag i uka, det tror vi forbi. Så hva gjør vi i Telenor? Tre prinsipper. Det ene går på fleksibilitet, gi økt fleksibilitet slik at den enkelte kan forme sin arbeidshverdag. Vi var tidlig ute 3. juni i fjor med å kommunisere at vi går ikke tilbake til slik det var. Vi ønsker å finne ut hvordan det kan bli og hvordan det kan bli bedre. Og så har vi gitt avdelingene, teamene, muligheten til å bestemme hvordan de vil fordele tiden mellom jobb og eller med kontor og hjemme. Fordi vi tror at det de som vet hvordan er det den jobben som skal gjøres best. Og hva, når trenger de å møtes på kontoret, hva skal gjøres når de møtes. Og så er det individuelle behov i tillegg. Og vi tror at det er en god måte å gjøre det på, fordi det er veldig ulike behov. Og en årsak til at vi turte å gå ut så tidlig, var at vi har 1500 ansatte i Finland som har jobbet på denne måten i 8 år før pandemien, så vi hadde bra erfaring med at dette kan fungere veldig godt med motiverte ansatte. Nummer to prinsipp, det tillitsbasert ledelse. Vi tror at det veldig viktig nå å gjøre noen grep i forhold til ledelse. I Telenor heter det «tight, loose, tight». Klare rammer, det den første T-en. Gi klare rammer, og så gi autonomi og ha tillit til at de ansatte vet hvordan de løser oppgavene. Og så som det tredje, god oppfølging og læring i etterkant. Det den siste T-en. Tight, loose, tight. Og dette en arbeidsform som har fungert veldig bra i pandemien, og som vi jobber videre med. Det siste og viktigste prinsippet at vi eksperimenterer. Vi sier ikke at vi har funnet løsningen. Nå jobber teamene med å finne ut hva som fungerer. Og så må vi prøve, teste, feile og lære av det. Så for å oppsummere, i en verden hvor digitalisering akselererer og store utfordringer står foran alle oss, både offentlig og privat sektor, så tror vi at tillitsbasert lederskap og fleksibilitet måter å jobbe på for å lykkes. Så det handler ikke bare om vår arbeidshverdag som enkeltmennesker, men det handler om hvordan vi vil utvikle selskapet til å svare på de endringene vi ser. Og vi vet jo nå at det mulig, for vi har prøvd i 18 måneder, så vi har tro på at her kan vi komme på løsninger som bedre for oss alle og for de vi jobber for. Folk beviste at de kunne jobbe sammen på en virkelig distribuert måte, uavhengig av både geografi og ulike tidssoner. Takk for oppmerksomheten. Takk til Cecilie Høk. Du skal være med oss etterpå i en liten paneldebatt. Var det noen som virkelig fikk testet, altså stresstestet systemene sine, så var det jo Folkehelseinstituttet. Hvordan klarte de å kaste seg rundt og ta i bruk nye digitale verktøy? For å fortelle om det, ta godt imot assisterende direktør ved Folkehelseinstituttet, Gunn Peggy Knudsen. Takk. Tusen takk for at jeg får lov å være her og fortelle litt om dette. Jeg skal si litt om hvilke behov vi raskt så at krisehåndteringen kunne understøttes ved hjelp av teknologi, og litt om hva vi har fått til. Aller først vil jeg, som de andre også kanskje har gjort, ta oss litt tilbake til starten av krisen i Norge, 12. mars 2020. Da landet stengte ned. Det var store overskrifter. Vi hadde jo sett at det foregikk noe internasjonalt, men vi hadde nok ikke helt sett for oss at virus skulle komme så raskt og i så stort omfang til Norge. Det ble innført svært inngripende tiltak i en veldig usikker tid, og det var veldig mye ukjent. Vi hadde ikke nok informasjon, og vi hadde ikke nok kunnskap om viruset, epidemien og pandemien. For å få informasjon og kunnskap,
så trenger vi data. Det ble veldig tidlig tydelig at vi trengte mye data. Vi trengte data om viruset, dets egenskaper, spredning og utvikling. Vi trengte data om situasjonen, antall smittede, antall alvorlig syke og antall døde. Som jeg ser grafen her, så fulgte vi med på antall smittede I starten, denne bølgen. Vi så at, at antall smittede steg. Men vi visste jo at kapasiteten I forhold til testing var veldig lav, så vi visste at vi ikke visste hvor mange som reelt sett var smittet I befolkningen. Vi trengte også, og trenger fortsatt, data om hvordan tiltakene virker, effekten av dem, for å kunne velge de riktige tiltakene. Og så det sånn at teknologiske løsninger for å understøtte dette databehovet, innsamling, registrering, analyser, sikker deling, samhandling, informasjon og kommunikasjon, det måtte utvikles samtidig med innføring av svært inngripende tiltak, utforming av kompliserte og detaljerte anbefalinger, regler og krav, rådgivning og veiledning. Kravstillerne til løsningene var med andre ord litt opptatte. Men vi fikk satt I gang mye, og vi har hatt stor nytte av teknologi I håndteringen. Vi hadde heldigvis allerede planer og igangsatt arbeidet med EMSIS laboratoriedatabase. EMSIS, altså meldinger for smittsomme sykdommer. Dette en sentralisert database med informasjon om alle covid-19 laboratorietestsvar. Og disse fikk vi inn I kjernejournal, vi fikk dem inn I Helse Norge, sånn at innbyggerne raskt kunne få tilgang til informasjon. Og vi har tilgjengeliggjort dem til kommuneleger via smittesporingsløsningen som de har. Vi har fått mye når det gjelder innmelding, digitalisert innmelding til helseregistrene. Vi hadde I gang satt elektronisk innmelding av dødsårsak til dødsårsaksregisteret. Og så fikk vi hurtig implementert en digitalisert klinikermelding til EMSIS. Dette altså en melding som I veldig stor grad, inntil veldig nylig, var helt fullstendig papirbasert. Og den sentral fordi den beskriver smittesituasjonen ved de positive tilfellene. I tillegg så etablerte vi, så snart vi skjønte at vaksinasjon kom mye fortere enn vi kunne håpe på, så fikk vi etablert en webløsning for å registrere raskt og effektiv vaksinering når det kom I gang. Og så har vi utviklet løsninger for å melde bivirkninger, som også veldig viktig, I en tid hvor vi har fått vaksine som utviklet I rekordraskt tempo. Og så har vi fått etablert et beredskapsregister, BERET-C19. Det har blitt en veldig sentral ressurs for kriseresponsen vår. Og her får vi dagsaktuelle registerdata som løpende kan kobles og gi oss informasjon og statistikk. Og dette veldig nært sanntid, som jo har vært en visjon innenfor flere områder. Vi har også etablert flere befolkningsundersøkelser og kohorter, hvor vi sender ut spørreskjemaer om relevante ting. Og så har vi også utviklet helt nye løsninger, som også har blitt kjent på mange måter. Vi har jobbet med digital smittesporing, smittestopp. Den ble startet på et veldig tidlig tidspunkt. Før 12. mars tenkte vi på dette, noen dager I alle fall før. Og den ble først utviklet med et omfattende datainnhenting. Blant annet for å kunne fange opp tidlige signaler på potensiell smitteutvikling. Men deretter så lagde vi en ny versjon basert på enda bedre teknologi som etter hvert ble tilgjengeliggjort av Apple og Google. Og så kan vi nevne koronasertifikat som vi også har vært utviklet I den senere delen av pandemien. Så med dette så har vi altså fått til dagsaktuelle overvåkningsdata om epidemien, som da ser litt mer informasjon på de nyeste grafene våre. Vi har fått til mer effektiv smittesporing, og da det hovedsakelig dette med rask varsling til innbygger som jeg vil trekke fram. En ting digital smittesporing, men også det med å få prøvesvaret I Helse Norge og rask varsling til innbyggere har vært veldig bra. Vi har fått dagsaktuelle data om vaksinasjon,
Vi har fått god og veldig rask oversikt over bivirkninger til vaksiner. Og ikke minst så har jo koronasertifikatet gjort det enklere å reise i EU, særlig for vaksinerte. Så vi har altså fått til mye. Det har ikke vært mangel på utfordringer og dilemmaer. Jeg vil trekke frem noen. Forholdsmessighetsvurderinger er et vanskelig ord, som etter hvert har blitt litt mer kjent gjennom pandemien. De er krevende når krisen går i bølger. Vi har etter hvert levd med disse bølgene, og det er klart at da er situasjonen annerledes utifra hvor man befinner seg i disse bølgene. Personvernet har blitt utfordret på flere ulike måter. Vi følger utrolig mye med, ikke bare vi, men hele befolkningen, på det som jo er helsedata, helseopplysninger for den enkelte. Smittestatus, som vi kaller det, og vaksinasjon. Og så er det sånn at kriser, det krever utvikling og implementering av teknologi i en hastighet, som vi har fått eksemplifisert nå under pandemien, som bryter med all prosjektmetodikk som vi vanligvis bruker, og beste praksis. Det er et dilemma. Og så er vi, kanskje særlig innen helse, men det er kanskje mange som kan si det, men i hvert fall innen helse, så er vi avhengig av at svært mange aktører, løsninger og systemer skal spille på lag, de skal prioritere likt og skalere samtidig. Hva nå? Fra krise til beredskap, hva går vi videre med? Jeg tenker at læringspunkter som er veldig viktige å ta med oss er åpenhet om usikkerhet, åpenhet om teknologivalg. Vi må forsøke å lage beredskapsplaner som beskriver, eller i det minste tar høyde for, at det vil komme muligheter og behov for teknologi som vi ikke aner kommer til å finnes. Og så, til slutt, så må vi huske at mye av utviklingen under krisen, på grunn av hastigheten, har gitt lite bærekraftige løsninger. Der fortsatt investering er nødvendig. Vi må sørge for at løsninger som utvikles mellom kriser også har beredskap og krisehåndtering som uttrykte formål, og at de er skalerbare for en reell krise. Tusen takk for meg. Før du går av scenen, Gunn-Peggy, et par spørsmål. Jeg sjekket forholdsmessighetsvurderinger er ikke godkjent av Wordfeud ennå. Men de jobber med saken. Og det andre jeg skal spørre om, du må ikke svare på det. Hva synes du om Espen Nakstad? Jeg skulle ønske at vi hadde langt flere digitale løsninger på plass i starten av krisen. Det hadde jeg tenkt å si. Det synes du om Espen Nakstad? Det er jeg enig. Det er det beste svaret jeg har, egentlig. Ja, men det er bra svar, det. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Jeg er glad jeg ikke er journalist. Det hadde svar på spørsmålet. Om ikke så lenge så skal vi dele ut fyrlyktprisen, men først, nå har vi hatt noen litt sånn, hva har vi lært, og litt sånn suksesshistorier. Nå skal vi ta et litt mer kritisk blikk på siste halvannet år, fordi det er klart vi må få på plass løsninger kjapt, og det kan gå fort i svingene. Alle husker hvordan det gikk med smittestopp-appen, ikke sant? Som var i strid med personvernregelverket. Så nå skal vi helle litt kaldt vann i blodet. Vi skal få et kritisk blikk på noen av de tingene som blir gjort fort og gærlig. Og aller først skal vi se på dette med det å lage lover. Er det sånn at man noen ganger lager lover for kjapt, eller kan det gå for sakte også? Her er jurist og direktør ved Norges institusjon for menneskerettigheter, Adele Matheson Mestad. Hei alle sammen. I boka si «Thank you for being late» skriver New York Times-journalisten Thomas Friedman om eksponentiell vekst som grunnpilar for forståelsen av den digitale utviklingen. Han beskriver hvordan den eksponentielle veksten i teknologien kanskje best illustreres gjennom utviklingen av microchippen, datamaskinens motor. Dette trenger jeg ikke å forklare dere egentlig, men da den ble oppfunnet i 1985, så var det en revolusjon, starten på et digitalt eventyr.
De fleste trodde allerede da at man hadde makset det digitale mulighetsrommet. En som imidlertid ikke trodde det var professor Gordon Moore, som i 1965 spådde at mikrochippen ikke var slutten på et teknologikappløp, men den spede begynnelsen, at kapasiteten til en mikrochip ville fordoble seg annet hvert år, og at den ville bli halvparten så billig og dobbelt så bra, senere kalt for Moores lov. Altså, den ble oppfunnet i 1958, jeg sa 85, men den 1958. Og som vi vet i dag, Moore hadde stikk i strid med hva de fleste trodde rett i sine spådommer. Akkurat dette litt vanskelig for den menneskelige hjerne å forstå, og i hvert fall for en juristhjerne som min. Men skulle man overført en slik eksponentiell vekst til en bil, for eksempel en Volkswagen boble, om den hadde utviklet seg i samme fart som mikrochippen under Moores lov, så ville vi fra 1971 til nå hatt en boble som gikk i 482 kilometer i timen. Den ville koste 2 cent om man kunne kjørt et helt liv på en tank med bensin. Men akkurat dette er viktig for oss jurister å forstå, fordi den eksponentielle veksten i teknologien den påvirker vår rettsorden på så mange måter. Vi vet at sosiale medier og deres algoritmer påvirker måten vi kommuniserer på, hva vi stemmer, hva vi kjøper og kan predikere vår adferd. At teknologien skaper helt nye overvåkingsmuligheter for både private og ikke minst statlige aktører. Det kan både mobilisere den arabiske våren og massedrap i Myanmar. Big tech er i realiteten et jordskjelv, eller en elefant om du vil, som tramper rundt i hele vår globale offentlighet og som affiserer hele vår måte å leve på. Mye på godt, men også på veldig utfordrende måter. Denne teknologiske utviklingen, den skjer i takt med Moores lov. Dette krever jo fra vår side at rettslige analyser og reguleringer av alt fra ytringsfrihet til personvern og retten til frivalg må holde tritt med den teknologiske utviklingen. Fordi teknologiutvikling kan føre til bedre samfunn, men det er ingen automatikk i det. Det finnes så langt i alle fall ingen algoritmer for bedre samfunn. Regler må sikre det. Og det betyr egentlig at vi må drive rettslige analyser og reguleringer i 482 kilometer i timen. Og ikke bare det. Denne tech-elefanten som braser rundt i vår demokratiske offentlighet, den bryr seg jo ikke noe om noe som vi jurister er ganske opptatt av, nemlig jurisdiksjon. Det betyr at en stat har ansvar innenfor sine landegrenser og lager regler for det. Tech-elefantene de beveger seg på en måte sømløst på tvers av jurisdiksjoner, og kan gjennom det nok så enkelt unngå regulatoriske grep fra en enkelt stat. Og denne teknologiske kompleksiteten i kombinasjon med det grenseløse tempo og den generelle grenseløsheten, gjør jo at måtene man vanligvis lager regler i samfunnet på, ikke henger med i det hele tatt. For å understøtte det litt, la meg først bare forklare, flere har vært innom det her, men hvordan man vanligvis lager regler. Kjenner alle dere denne? Dette er jo utredningsinstruksen, eller det er veilederen til utredningsinstruksen. Og vi som er opptatt av rettsstaten, vi elsker utredningsinstruksen. For den gir føringer for hvilke prinsipielle spørsmål som må utredes før man iverksetter et statlig tiltak, som lover og forskrifter. Den omringer på en måte politikken på en god og trygg måte. Den er også hjemme til noe annet som vi elsker, nemlig høringsinstituttet. Og det innebærer at alle statlige tiltak, lover og forskrifter, skal sendes på høring før de vedtas, som hovedregel med minst 3 måneders høringsfrist. Så gjennom høringsinstituttet så systematiserer vi hverdagsdemokratiet. Gjennom det kan alle fra Røde Kors til SINTEF til Barneombudet til Kripos spille inn på ulike tiltak som de enten mener noe om eller har særlig kompetanse om. Og staten den lytter normalt ganske nøye til sånne innspill, ut fra en helt grunnleggende erkjennelse om at det er ingen som kan ha 360 graders blikk på et eller annet tiltak. Det er umulig, med mindre man er en robot. Men med høringsinstituttet så får staten innblikk i mange ulike perspektiver. Her for eksempel noen ganske bastante perspektiver på portforbudforslaget under pandemien. Jeg liker særlig han der i midten som bare skriver nei. Så sånn kan det jo gjøres, eller så kan det gjøres sånn, ikke for å skryte da, men dette er da min institusjons høringssvar, som er noe mer nyansert. Vi mente at det ville bryte med menneskerettigheten å innføre et slikt tiltak. Departementet stoppet forslaget etter en god høringsrunde, en ryddig prosess. Her tok man seg tid til høring, og det var nok ikke bare på grunn av oss. Det ble sendt inn over 1400 høringssvar, 1200 fra privatpersoner. Og dette er hverdagsdemokrati, det er nesten så du liksom fryser litt på ryggen av akkurat det.
Og så, når noen spørsmål ekstra vanskelige, da setter man ned utvalg. Og da tar det jo enda lengre tid. Og det fine med alt dette at det danner grunnlag for kunnskapsbasert politikk, som det veldig vanskelig og dumt å være imot. Men det dumme med det at det tar tid. Selv sitter jeg i Ytringsfrihetskommisjonen. Det jo Norges morsomste utvalg. Vi har hatt flere på Farmen kjendis enn jeg tror noe annet utvalg. Pensjonsutvalget har ikke en eneste deltaker på Farmen kjendis, for eksempel. Og vi har nesten like mange som regjeringen, eller det faktisk ikke helt sant. Vi har faktisk flere enn regjeringen. Men arbeidet i kommisjonen går veldig, veldig bra. Forrige uke var vi i Trondheim, og vi fikk møte utmerkede representanter fra dette fantastiske tech-miljøet i denne nydelige fremoverlente byen. Og vi fikk innsikt i hva vi kan forvente av fremtidens teknologi. Samme uke leste vi om varslerne i Facebook og Instagram som fortalte om alle farene ved sosiale medier, som for eksempel for barn og unge som selskapene vet om, men velger å ikke gjøre noe med. Man kan mene hva man vil om big tech, men de fleste enige om at de må møtes med mye strengere reguleringer. Og her kommer poenget mitt igjen. Vi henger for langt etter. La meg for eksempel ta ytringsfrihetsutvalget. Mens vi jobber på spreng med å vurdere nettopp hvordan ny teknologi påvirker ytringsfriheten, så spurter teknologien foran oss fortsatt i eksponentiell fart. Mens vi i kommisjonen skriver om Facebook og hva en algoritmestyrt offentlighet gjør med ytringsfriheten vår, så skifter Facebook navn til Metaverse og går fra å være en sosiale medieplattform til en virtuell verden, og ikke vet jeg hva man gjør for å regulere en virtuell verden og ytringsfrihetens rammer der. EU, som jobber med forslag som skal ramme inn big tech hos samtlige EU-medlemmer, Digital Service Act og Digital Markets Act, i møte med en offensiv tech-lobby, de løper i alle fall også veldig fort. Alle byråkratene i EU løper veldig fort, men de løper ikke i 300 000 km i timen. Og jeg vil påstå at gjennom vår industrielle historie har det ikke vært noe i nærheten av en slik forsinkelse mellom teknologiutvikling og regulering. Reguleringsbehovet da man fant opp for eksempel bilen, gikk mer i et tempo som passer utredningsinstruksens sakte, demokratiske tannhjul. Og lenge så kunne vi trøste oss med at dette var i hvert fall begrenset til ny teknologi, denne utfordringen. Men så kom pandemien. Norge ble stengt ned et eller annet sted mellom en gul lapp og en pressekonferanse. Alle skjønte i den ideelle fasen at man ikke kunne rope på høring. Ting måtte gå veldig fort. Men samtidig var det et reelt problem at så mange inngripende tiltak som grep inn i menneskerettigheter ble besluttet så raskt og uten brede forholdsmessighetsvurderinger. Man stengte skoler uten å egentlig vurdere hvordan det ville affisere barns grunnleggende rettigheter. Men pandemier, de blåser jo utredningsinstruksen, og også de sprer seg med eksponentiell fart. Og myndighetene fikk da også kritikk for at de gjorde for dårlige menneskerettighetsvurderinger i pandemiens tidlige fase. Problemet ble nettopp da det som mitt innlegg egentlig skulle handle om, at reguleringen gikk for fort. Og ikke for sakte, som i big tech, hvor reguleringen går for fort. Hvor tech-utviklingen går for fort, og reguleringen går for sakte. Men det de har til felles at virkeligheten ikke alltid passer så godt med utredningsinstruksens vakre, demokratiske, sakte og gode tannhjul. Og at vi egentlig ikke har noe godt svar på hva vi gjør med det. Enten så faller vi på dypt vann, som denne pingvinen her. Eller så flyr vi mot himmelen med nye innsikter som superhelter, kloke erfaring, kanskje som rettferdige regulatoriske roboter. Og jeg håper at denne konferansen kan bidra til dette. Men jeg tror at, litt som statssekretæren også snakket klokt om, for å få til det så må vi jurister og alle dere veldig smarte tech-folk begynne å jobbe mye bedre sammen. Hva var for raskt, var mitt spørsmål. Det går for fort, svaret. Og for å hente teknologien igjen, så må vi utvide tankekapasiteten vår eksponensielt på kryss og tvers mellom disipliner. Tusen takk for meg. Takk skal du ha. Adele, du skal være med oss etterpå. Du kan få lov til å gå av scenen. Det kjempeinteressant. Jeg faktisk også med i et offentlig utvalg. Det har begynt å gå gærent når jeg får være med. Jeg med kvinnehelseutvalget, faktisk. Som vi har møter en gang i måneden, og min jobb å være litt sånn, ja, en som skjærer gjennom bullshit, egentlig. Men så har jeg gått litt for langt. Jeg fikk litt kjeft av hun, utvalgslederen, sist, fordi da var det en av de andre i utvalget som sa at samiske kvinner mer utsatt for vold i nære relasjoner. Og så ba jeg om ordet på Teams, og så sa jeg, er det sånn at samiske kvinner mer utsatt for vold i nære relasjoner, uansett hvilken relasjon de i? Eller er det sånn at samiske menn bare slår mer? Så, ikke sant? Det en liten forskjell der. Er det sånn at man, ikke sant, de alltid blir slått mye, eller er det akkurat... Så da fikk jeg en liten sånn beskjed på, fra utvalgsleder. Hit, men ikke lenger, Harald.
Så de ville ha litt bullshit-filter, men ikke for stramt. Dette får bli mellom oss, for det jo konfidensielt arbeid. Og det skjønner jeg nå er siste gang jeg blir bedt om å være med et utvalg når jeg driver og sladrer om hva som skjer. Det veldig gøy da. Men da data og internett kom i gang på 90-tallet, ikke sant? Åpnet seg en helt ny, fet verden, masse muligheter for porno også, ikke minst. Så var det en fyr som ofte var på TV og var en sånn festbrems, for han snakket alltid om personvern, og det var Georg Apenes. Skal du huske han var på Dagsrevyen og liksom helte kaldt vann i blodet. Altid var det, vi kan gjøre ditt og datt. Ikke glem personvern. Så han ødela festen. Fortsatt er det litt festbrems, men det er en viktig festbrems. Vi skal høre hva datatilsynet har å si. Her direktør i datatilsynet, smittestopp-app-dødaren himself, Bjørn Erik Thon. Tusen hjertelig takk for en hyggelig introduksjon. Men tenk dere det her, dere. 19 måneder uten håndtrykk. Statssekretæren og Harald Eia på én dag. Og det første håndtrykken jeg har hatt på 19 måneder. Det virkelig noe å fortelle når jeg kommer hjem. Første gang jeg snakket i plenum her, det var faktisk i 2011. Det var det første innlegget jeg holdt på Nokios. Og da var tema noe som den gangen var ganske nytt, nemlig innebygget personvern. Og vi snakket den gangen om prinsippene for innebygget personvern, de 7 steppene eller skrittene i innebygget personvern. Og når vi skal prøve å analysere det som jeg da skal prøve å gjøre en kort analyse av nå, nemlig om endringen skjer gradvis eller disruptivt, så er det egentlig interessant å se på hvordan synet på innebygget personvern har endret seg. Og svaret på spørsmål, hvor fort går endringen, er selvfølgelig som det alltid er, begge deler. Men når vi ser på de endringene som har vært de siste årene, så har det jo vært noen ting som har forandret seg utrolig fort. Og kanskje ikke i den forstand at det har skjedd noe fra måned til måned, men hvis vi for eksempel ser på årene fra 2016 til 2018, så endret synet seg på personvern helt enormt. Grunnen til det var selvsagt, og er selvsagt, GDPR som trådte i kraft i mai 2018. Og det kan vi si med stor sikkerhet og med stor trygghet, fordi vi sitter som en lyttepost på personvernets puls. Gjennom veiledningstjenesten vår, som besvarer mange tusen henvendelser hvert år, veiledningsmøter, foredrag, foredragshenvendelser og veldig, veldig mange andre kontakter vi har med næringsliv, organisasjoner, offentlige etater og dere 600 mennesker som sitter i salen her i dag, så kan vi si at det var en stor endring. Og så har vi også sett enkelthendelser som har forandret synet på personvern. Edward Snowdens avsløringer av overvåkningssystemene i USA var en sånn sak. Cambridge Analytica-saken, som kom noen år senere, var en slik sak. Og begge disse sakene satt personvernet på dagsorden på en helt, helt annen måte. Og det viste oss blant annet at det var teknologiselskaper som hadde enormt mye data, det visste vi kanskje fra før, men at også de hemmelige myndighetene hadde bakdører inn i våre private data. Og faktisk at det å kunne mye om dataanalyse, det å kunne utnytte dataanalyse, kan faktisk bidra til å avgjøre utfallet av valg, sånn som mange mener at skjedde når Donald Trump, vår favorittpresident, vant valget i 2016 og også under Brexit-kampanjen. Og se også på hvordan ting kan endre seg veldig raskt. Det er ikke så innmari lenge siden, dette var før Cambridge Analytica-saken, så begynte man å snakke om hvem kan være den fremtidige presidentkandidaten for demokraten i USA. Mark Zuckerberg, var det mange som tenkte på. Det er ingen som snakker om Mark Zuckerberg som en fremtidig presidentkandidat. Nå var det heller ingen som gjorde det om Donald Trump, det skal sies. Men det har skjedd noe med synet på Facebook som har endret seg radikalt på grunn av disse hendelsene. Ok, jeg har nevnt Snowden, ja. Cambridge Analytica, GDPR, og at dette har satt saken på dagsordenen, altså personvern. Men det store, vonde spørsmålet, det er selvfølgelig, har dette gitt oss et bedre personvern? Og da snakker jeg om den enkelte borger, forbruker, pasient, velger, eller hva vi nå velger å kalle denne personen, som når jeg begynte det å synne, het den registrerte. Som var en sånn liten tuslete, jeg tror det var en mann, som var registrert et eller annet sted. Jeg tror vi har klart å endre det, men uansett,
Det er veldig vanskelig å svare på det spørsmålet, for som Adele så helt presist beskrev, så de markedene vi nå manøvrerer, jobber i, de så utrolig dynamiske. Det Facebook som ble rammet av Cambridge Analytica-skandalen i 2016 eller 15, det jo et helt annet Facebook enn det vi ser i dag. Og hva TikTok gjør, som vi jo aldri ikke hadde hørt om i 2016, sannsynligvis fordi det ikke eksisterte, det aner vi jo realiteten ingenting om. Og vi gjennomførte nylig en risikovurdering av vår egen bruk av Facebook. Vi har vurdert om vi skal begynne å bruke Facebook som publiseringsplattform. Tanken vår var at ja, det skal vi gjøre, fordi dette sikkert veldig effektivt og bra og sånt nå. Og vi prøvde jo å finne ut, hva det egentlig Facebook bruker alle de dataene som de samler inn om oss til? Hvis noen i de som besøker vår Facebook-side, eller hadde gjort det, hadde spurt oss, så hadde ikke vi kunnet svare på det spørsmålet. Og det jo selvfølgelig dypt bekymringsfullt. Så helsesektoren digitaliseres, skolen digitaliseres, annonsene blir mer personrettet, overvåkningen fra myndighetene blir mer og mer pågående, og i det offentlige rom da, så peppres vi med beacons og med kameraer, og mobilen vår kobles oss opp absolutt hvor vi er. Så når jeg da sier at jeg syns å se ganske klare tegn på at personvernet allikevel svinger i riktig retning, så det kanskje noen som tenker at det veldig bra at Bjørn Erik Thon bare har 6 måneder igjen som direktør i Datatilsynet. Men jeg skal likevel prøve å trekke fram noen punkter som gjør at jeg ser ganske positivt og optimistisk på fremtiden. Og det første at personvern handler i ganske stor grad, og i mye større grad enn før, og jeg tror det vil bli enda viktigere i fremtiden, om tillit. Og altså, tro meg, jeg har snakket om tillit. Og snakke om tillit, og folk har sovnet både på første og siste rad, men nå det ingen som gjør det lenger, heldigvis. Dere veldig flinke på første rad, hvertfall. Jeg ser ikke dere på bakerste her. Men det en villig tettlevelse, og alle seriøse bedrifter i dag har et personvernprogram. Og det andre handler om en vilje til å regulere. Og Adele snakket om svakheten i regulering. Jeg ser at det kan gå tregt, jeg helt enig i det, men allikevel så det faktisk sånn at veldig mye av det som har skapt et godt samfunn å leve i, det har kommet på grunn av reguleringer. Det har kommet på grunn av konkurranselovgivning, det har kommet på grunn av forbrukerlovgivning. Tenk til eksempelet, hvis vi hadde hatt 6 måneders eller 3 måneders klagefrist på et kjøleskap, så hadde et kjøleskap vært veldig mye billigere enn det i dag. Men heldigvis så kan vi klage 5 år. Så dette en måte å korrigere adferd på. Arbeidsvernregler, ikke minst. Og det jo der personvernet har kommet nå. Vi nevner det, og man nevner det i akkurat samme åndedrag som alle disse andre viktige reglene. Og da har regulering spilt en viktig rolle. Og vi ser også at EU går foran i reguleringen. Det mye sant i utsagnet om at Europe regulate, USA innovate. Men hvis vi ser på USA, da, så det også større og større motgang mot de store tech-selskapenes dominerende makt. Det rasles med konkurranselovgivning. Det snakk om lovgivning, for at de ser at her noen som har fått alt for stor makt. Og så spiller jo domstolene en viktig rolle, og det det tredje poenget mitt. De siste årene så har vi sett flere banebrytende avgjørelser, hvor domstolen har overprøvd avgjørelser som fattet av for eksempel Stortinget. Det skjedde i datalagringsdirektivdommen for en del år siden. Store overvåkningssystemer har blitt kjent ugyldig. Domstolene har sagt ned foten for å overføre data til USA langt på vei. Det et veldig, veldig banebrytende avgjørelse. Og vi har fått fastslått for eksempel at vi kan få avindeksert søketreff på søk, hvis det gir et skjevt inntrykk av hvem vi egentlig er. Og så ser vi, og dette det nest siste poenget mitt, at personvernforordningen GDPR begynner å virke. Regelverket 3 år og 6 måneder gammelt. Nå har Luxemburg akkurat varslet et gebyr mot Amazon på 745 millioner euro. Hennes & Mauritz har fått et varsel på 35 millioner euro. Marriott Hotel 20,4 millioner. Vodafone Italia 12,3. BVVA Bank 5 millioner. Og her i Norge har vi varslet et overtredelsesgebyr på 100 millioner kroner mot Grindr.
så merk dere bransjene. Sosiale nettsamfunn, banker, teletjenester, kleskjede, hotell, datingapp og handelsplattform. Så vi ser at personvernmyndighetene begynner å slå tilbake. Kanskje noen mener at det har tatt litt tid, men de begynner å slå tilbake. Så forordningen begynner å virke. Og ser vi dette i et nasjonalt perspektiv, i offentlig sektor så er oppmerksomheten mot om personvern stigende. Helse, skole, samferdsel. Det er personvern i hver eneste diskusjon vi har. Men jeg begynte å snakke om innebygd personvern. Og dette er, som jeg sa innledningsvis, et veldig interessant eksempel på hvordan en diskusjon har endret seg helt fullstendig fra den gangen 11 år siden. Da snakket vi om prinsipper, om 7 steg, som var sånn helt på det overordnede nivået. Nå er det en forpliktelse i forordningen at man skal bygge på prinsippene om innebygd personvern. Vi kommer til å dra på tilsyn for å se om disse prinsippene er fulgt. Så der har det som begynte med en sånn litt sånn høytflyvende teknisk idé, som vel egentlig kom fra Kanada, blitt et lovverk som kan håndheves. Og det gjør at når vi begynner å bruke en tjeneste i dag, så er sjansen for at virksomheten faktisk følger regelverket mye, mye større enn for 10 år siden. Og det er ikke så rent lite. Takk. Så da, Bjørn Erik. Før du går, jeg skjønte at jeg ble imponert av dere, for dere har vært ganske tøffe for eksempel med Facebook. Har ikke vært redde for å gå inn i konfrontasjon med dem. Fortell litt hva som skjedde der. Du har vært i sånn dialog med dem. Nei, det har ikke vært så mye dialog med dem egentlig, for de vil jo ikke snakke med oss. Heller vil si de vil snakke med oss, men de vil bare snakke med oss. Nei, det vi gjorde var jo at vi ønsket jo å bruke Facebook. Vi tenkte at det kunne være smart. Men vi synes egentlig ikke det er så veldig smart lenger. Vi gjorde det som alle skal gjøre, en risikovurdering. Se hva er det egentlig som skjer med de dataene som vi hadde samlet inn på vegne av Facebook, for det er jo det vi ville gjort. Hvis noen hadde likt en artikkel som vi hadde skrevet om overvåkning i samfunnet, eller delt en artikkel, så ville jo det vært en liten profileringsgevinst for datatilsynet, som de kunne brukt, for Facebook, som de kunne brukt i bakkant. Og vi har jo forsøkt, vi har en sesjon i morgen, hvor vi skal gå gjennom vår vurdering, så alle er hjertelig velkommen til å komme og høre på den. Om Facebook, eller? Nei, det gjør ikke det. Vi hadde invitert dem, men vi fikk et svar tilbake, og dette har jeg journalført, derfor så kan jeg si det fra salen, eller fra scenen, mener jeg. Men de vil ikke gå ut offentlig med sine synspunkter. Vi har sagt de kan komme, de kan møte oss, vi skal ikke diskutere med det helt tatt, de kan bare få lov til å forklare hvordan det virker. De kan få lov til å stille på spørsmål fra et interessert publikum, men de går ikke i dialog på den måten, de snakker bare med en og en. Og det synes jeg egentlig er veldig feikt. Just, ja, det var feikt. Ja. Det er såpass, den skal jeg legge ut på Facebook, men da vinner jo Facebook likevel. Så hvorfor gjør de ikke det? Hvorfor vil de ikke den policy de har? Ja, men dette er jo en policy som alle de store teknologiselskapene har. De aldri snakker i offentlige sammenhenger, bare en til en. De stiller i paneler hvor det er mange til stede, men at de kommer og svarer på spørsmål fra et interessert publikum. Herregud, jeg kunne snakket for 600 teknologiinteresserte mennesker, at de ikke benytter den sjansen. Altså, jeg gjør jo det. Ja, selvfølgelig. Ja, dette var skremmende, ja. Interessant. Takk skal du ha. Veldig interessant. Lykke til videre. Takk. Og jeg oppfordrer folk til å kjøpe kriminalromanene som Bjørn Erik har skrevet også, 3 i tallet. De er fortsatt å få tak i, er det ikke det? De er på Storytel. Ja, på Storytel! For en mann. Ja, det er ikke ofte jeg har anledning til å introdusere folk som kommer fra den lille bygda jeg kommer fra. Det er nemlig det vi lærte på skolen, at det het. Vent litt, Eirik. For bygda, vi kommer fra Rykken, neste mann og jeg. Rykken, da lærte vi på skolen at dette er en bygd. Og så tenkte vi, dette er ikke en bygd for en bygd, det er koselig. Rykken er ikke koselig. Rykken er en drabantby, det. Men her er Rykkens største sønn, eller nest største, vil noen kanskje hevde da. Forfatter, astrofysiker med 5. plass i Skal vi danse på TV2 under Vesten. Hva er den nye normalen, skal han snakke om? Ta godt imot Eirik Knut. Takk. Vi er faktisk 3 fra Rykken her i dag, ikke sant? Stemmer ikke det? Hallo? Gi deg til kjenne. Nå ble det stille. Ok. Ja, altså, jeg må jo si en ting da. Jeg forlot Facebook allerede i 2011, jeg. Med brask og bram, hvis dere går i avisarkivene, så vil jeg si at Eirik Knut er rasende på personvernpolitikken til Facebook i 2011, så kan jeg si at jeg gjorde det før det var kult.
Så nå finnes jeg på Facebook. Det fordi nummer en, jeg har en sønn som driver idrett, og alle idrettslag på Facebook. Og nummer to, jeg har oppdaget katte-Facebook. Og da var det kjørt. Men jeg skal snakke om den nye normalen, og det en ting vi har vært opptatt av siden pandemien startet. Altså, ganske kort tid etter at dette brøt løs i Norge, så begynte folk å snakke om at fra nå av så ville ting forandre seg. This changes everything. Livene våre blir forandret for alltid. Og bare så det jeg har sagt halvannet år etter, så kan vi si at det ting som forandrer seg. Altså det ting i samfunnsliv, i næringsliv. Dere har fått høre mange av historiene her. Samtidig så vil jeg si at det mye som ikke kommer til å forandre seg. Jeg også ble nylig utnevnt til å sitte i regjeringens klimakuttutvalg, som et ganske ærefullt verv, for det opprettes ikke så innmari mange sånne utvalg. Jeg kan si allerede nå, klimautslippene på vei tilbake til normalen. Som flygningen det, som reisevirksomheten det, og jeg regner med at på mange områder så vil det bli mer normalt igjen. Så jeg mer opptatt av hvordan det som har skjedd og det vi har lært kan gi oss et frampek mot den virkelige nye normalen. For det noen nye normaler på gang. Jeg nevnte nettopp klimakutt, altså vi på vei mot et grønt skifte, det kommer enten vi vil det eller ikke. Og i Norge, utfasing av oljevirksomheten, det kommer enten vi liker det eller ikke. Det blir vanskelig, det blir dyrt, og det blir en ny normal. Livene våre vil forandre seg, men det jeg skal snakke om i dag. Det den andre tingen som skjer samtidig, for historien har vært så velvillig mot Norge, at ikke bare skal vi gjennomføre et stort og komplisert grønt skifte. Vi skal gjøre det samtidig med at befolkningen blir veldig mye eldre. For eldrebølgen kommer, ikke sant? Og eldrebølgen den opptar meg av mange grunner, blant annet for at eldrebølgen spaserer inn i livet mitt nå. Ikke sant? Jeg en mann på 57, så gjett tre ganger om jeg treffer mange eldre etter hvert. Saken at i løpet av de kommende 10 årene cirka, så passerer Norge et historisk punkt, og det at for første gang så vil det være flere mennesker over 67 i Norge enn under 20, og fra da av så blir det tallet bare mer og mer forskjøvet. Og det som da vil skje, det viktig å huske, det blir ikke som pandemien, det vet vi. Det skjer gradvis, det har faktisk begynt i en del norske småkommuner allerede, og så kommer det senere til de store byene og tettstedene, for at der bor det flere unge folk. Men saken at vi vet at det vil legge et større press på helse- og omsorgssektoren, det gir seg selv, for det den som har hovedansvaret for de eldre. Men det gjør jo ikke bare det. Altså, dette vil påvirke hele økonomien vår, det vil påvirke hele arbeidslivet, det vil påvirke kommunenes evne til å skaffe seg arbeidskraft på alle områder, fordi andelen av folk i arbeid relativt sett blir mindre, mens andelen som pensjonerte blir større. Og så vil det påvirke budsjettene. Alt dette vet vi. Det står blant annet regjeringens perspektivmelding. Et fantastisk dokument som jeg anbefaler alle å lese. Nei, jeg gjør ikke det. Det nesten uleselig. Men der står jo disse tingene. Jeg en av dem som leser det. Det sånt liv jeg har. Og det var jo det morsomme å bli medlem av et norsk offentlig utvalg, var at jeg trodde jeg hadde lest mange offentlige rapporter før jeg så leselista. Men altså, vi vet at dette skjer. Det kommer til å presse budsjettene. Og så det en ting til. Ja, dere skjønner nå at dere har kommet til den kritiske og triste delen av programmet, ikke sant? Det bra det snart er bra det snart kommer ut og spiser lunsj. Det en ting til som kommer til å skje her, og det at den løsningen Norge har valgt de siste 50 årene for å bøte på det faktum at vi føder for få barn, for det jo det som årsaken til at vi får eldrebølgen, og det begynte på 70-tallet, det ikke noen ny trend. Dette ikke noe Miljøpartiet De Grønne har funnet på. Dette handler ikke om at kvinner redde for klimafremtiden. Kvinner begynte å føde færre barn på 1970-tallet, ikke sant? Så for å bøte på det, så har vi siden den gang importert arbeidskraft. Høy innvandring har løst veldig mange av de problemer vi har sørget for høy vekst, har gitt oss de arbeidstakerne vi trenger for å realisere prosjektene våre og opprettholde et forsvarlig nivå i offentlig sektor. Så vi skal være kjempeglad for det. Fy søren, altså, vi hadde ikke klart dette uten alle de flinke, kvalifiserte innvandrerne, og ikke minst takket være EØS-avtalen. Norge et land som virkelig har nytt godt av det. Arbeidskraft som for eksempel har kommet fra Østeuropa. Hvis du ser på, jeg liker også å se på Statistisk sentralbyrås kommunefakta. For andre ser på Netflix, jeg ser på kommunefakta. Og en av de tingene jeg oppdager da, det jo at ikke sant, en av de største innvandrergruppene i de fleste norske kommuner nå polakker. Ikke sant? Og det selvfølgelig fordi at vi har vært veldig heldige å kunne hente arbeidskraft derfra. Saken at hele verden går på eldrebølgen. Og det skjer ikke noe sted nå, skjer det fortere enn i Europa. Hvilket altså vil si at vi kommer ikke til så lett å kunne hente den arbeidskraften vi trenger fra EØS-området i fremtiden. Vi har rett og slett, altså det du kan si da at på dette området så innskrenkes handlingsrommet vårt jo lenger ut i fremtiden vi ser, for at vi ser at de ytre omstendighetene gjør det vanskeligere for oss. Og det betyr at vi må se på andre strategier. Og igjen, med tanke på at verktøykassa ikke uendelig stor. Det faktisk sånn, altså, av og til når man følger valgkamper, og av og til når man følger politiske diskusjoner, så har man liksom følelsen at det finnes et uendelighet av tiltak. Nei, vi vil ikke ha sånn politikk, vi vil ha den politikken. Og det jeg kan si hvis du ser på fremtidsprognoser, hvis du ser på eldrebølgen, hvis du ser på det grønne skiftet, så kan jeg si at det finnes ikke en uendelighet av tiltak.
Og en ting som stadig dukker opp i diskusjonen om eldrebølgen, det selvfølgelig teknologi. Alle enige om det. Alle enige om at aktiv bruk av teknologi kan løse mange av de problemene. Det alle tenker på da velferdsteknologi, og det helt sant. IT, avansert bruk av IT, og faktisk mer avansert enn det vi gjør i dag også, kan løse mange av disse problemene ved blant annet å la eldre bo lengre hjemme og klare seg. Men det holder ikke med det. Det ikke nok, for at vi har altså alle de andre pressene i arbeidsmarkedet, i samfunnsøkonomien, i budsjettene våre, som også kommer til, altså, for å si sånn, mangling på ungdom kommer til å forplante seg til alle sektorer. Så vi kommer til å trenge en mye større satsing på teknologi og IT, og da helt spesifikt autonome systemer. Altså systemer, prosesser, maskiner som kan utføre oppgaver uten at det sitter et menneske og trekker i trådene. Og nei, jeg snakker ikke om kunstig intelligens, for kunstig intelligens som hydrogensamfunn og kjernefusjon, det alltid 50 år unna. Jeg snakker om, det sitter en ekspert på dette her i salen, og hun nikker veldig nå. Og jeg snakker ikke om det, jeg snakker om enklere systemer, men systemer som i størst mulig grad kan automatisere og robotisere hverdagen. Konkret eksempel, selvkjørende biler. Bare der kan man altså frigjøre, og det det handler om, bare ved å innføre selvkjørende biler i løpet av de neste 30 årene, kan man frigjøre millioner av arbeidstakere, man kan frigjøre kapasitet. Det det koker ned til. Vi kommer til å ha kapasitetsmangel i systemene våre, og vi må frigjøre den kapasiteten. Og da handler det ikke bare om at spesifikke jobber skal utføres av spesifikke maskiner, det handler om å se totaliteten og si at i hele arbeidsmarkedet så må vi sørge for å frigjøre kapasitet med maskiner der vi kan, og så må vi sørge for å ha en politikk som fører til at den frigjorte kapasiteten faktisk havner der den gjør størst nytte, og ikke minst der hvor maskiner gjør minst nytte, ikke sant? For det alltid vil være mange jobber der det best å ha mennesker, og da må vi sørge for at de faktisk havner der. Og da tenker man ofte igjen på sånn type roboter, tenker på Teslas selvkjørende biler. Men skal jeg tenke på hva denne konferansen handler om, IKT i offentlig sektor, så slår det jo meg at altså, autonome systemer, det så mangt. Det ikke bare roboter, det ikke bare biler. Det faktisk også, som det ble nevnt her, det programvare, det apper, det prosesser i det offentlige som går av seg selv. Altså hvor ting går automatisk, som selvangivelsen for eksempel, som en del av smittevernbehandlingen som skjedde under pandemien. Altså at du som bruker ikke trenger å ta noe initiativ, det går av seg selv. Hvorfor jeg opptatt av det? Kapasitetsgreia. Konkret eksempel. For et par uker siden så tilbrakte jeg 2 timer sammen med en person over 80 for å prøve å navigere meg gjennom en nettside fra en norsk offentlig etat, statlig, ikke kommunal, så det sagt, som 2 timer fyller ut et skjema fullt av data som jeg visste at det offentlig satt på. Alle dataene fantes i systemet, det bare at det måtte legges inn igjen. Og så til slutt så trengtes det et tall som ikke vi hadde, og da satt jeg i kø i en time telefonkø, fikk det tallet, la det inn på nettsiden, og de slo meg plutselig at jeg hadde snakket med en ansatt på det samme stedet. Som andre ord, den samme institusjonen som sitter på alle disse dataene, ba meg altså sitte i en telefon i en time for å få et tall som så ble lagt inn på deres nettsted. Den måten kan vi ikke jobbe på i fremtiden. Vi kan ikke det. Vi kan ikke fortsette. Sorry, jeg vet det mange gode caser her ute, men det noen felter av samfunnet, jeg kan fortelle at det veldig mange eksempler på at folk bruker for mye tid og forbruker for mye av sin kapasitet på slike ting som burde være unødvendige. Helt på tampen skal jeg bare nevne en helt konkret sektor som ligger mitt hjerte nærme, og det er pårørende. Pårørende i Norge utfører ca. 100 000 årsverk med helse og omsorg, og helt avgjørende for at for eksempel eldreomsorgen skal fungere i dette landet. Det vet vi. Alle vet det. Alle vet også at dette tungt arbeid, det ofte ubetalt, det utakknemlig ofte, og det brukes enormt mye tid blant pårørende. Jeg har sittet i veldig mange grupper med pårørende, for å si det sånn. Brukes enormt mye tid på unødvendige prosesser, som skyldes at vi har altså selvbetjente nettsteder som ikke eldrekompatible, ikke sant? Og det jeg kan si da, at nå har jeg nettopp sagt til dere at eldrebølgen kommer. Hva betyr det konkret? Det betyr for eksempel en tredobling av antall over 80 år, nærmere henimot 2050. En tredobling. Noen norske kommuner det faktisk allerede. Noen småkommuner allerede der, at de har dobbelt så mange demente som de store byene. Det kommer, folkens. Og det de ikke snakker så mye om, det altså at pårørendekvoten kommer til å øke kraftig. Antall årsverk som skal legges ned av pårørende, kommer til å måtte fordobles og kanskje tredobles. Og det den samme gruppe av arbeidstakere som under stort press, fordi de uansett hører til denne kategorien, som det blitt færre av, og som har høyere skattebyrde, og som skal fikse alt det andre. Da kan ikke vi ha det sånn at vi har systemer som suger
kapasiteten, liksom, tapper dem for kapasitet og hindrer dem i å være, altså, å være det de kan være og gjøre den jobben de best til å gjøre, som selvfølgelig å være gode medmennesker og gjøre de jobbene som maskiner ikke kan gjøre. Så ja, jeg fullstendig klar over at det minst sexy valgkampslagord i hele verden, det at i fremtiden så bør vi frigjøre kapasitet ved hjelp av autonome IT-systemer, men kommer det en politiker og sier det til meg, så jeg, da går min stemme dit. Takk. Ja, dette var interessant. Åh, legg merke til at det var akkurat 10 minutter. Jeg la merke til det. Det var på sekundene. Ja, sånn det. Vi rykker folk, og det var på nødt til å passe tida. For jeg vet at folk sultne. Ja, ja, ja. Og ja, og lei, ikke minst. Men antagelig det jo sikkert dette, nå. Nå har du gitt oss et bakteppe. Ja. Dette med kapasitetsproblemer. Ja. Og vi skal knytte det opp til, vi må knytte det opp til pandemien. Ja. Fordi vi skal diskutere da, ikke sant, med alle de nye måtene å jobbe på som pandemien har innført, på godt og vondt. Det noe som vi kan ta med oss videre inn i den nye normalen som du beskriver da? Så jeg ber dere ta godt imot. Vi skal nå få et meget kompetent panel. Dere har sett alle sammen før. Her Cecilie Høk, Adele Mathiesson Mestad og P. Christian Vareide. Og jeg vil at du, alle sammen, jeg tok alle igjen som det. Jeg typisk sånn en mann, navnet mitt, jeg går opp, bom, men dere venter på. Ja, har dere fått... Skal vi se, jeg har fått beskjed om hvor dere skal stå. Mathiesson skal faktisk stå... Skal vi bytte plass? Ja, sånn, og det nå får du bruk for, da skal vi danse egenskapen din, Erik. Ja, ja, ja. Og der skal du stå, Cecilie. Cecilie, jeg har lyst til å starte med deg. Du, liksom, du kom fra næringslivet, noe som kjennetegner næringslivet, så det noe positiv spirit. Vil du nesten gå så langt som å si at denne pandemien har vært litt bra, egentlig? Noen ting. Jeg tenker at hvis vi kunne på en måte få tappet den der selvtilliten veldig mange fikk under pandemien, og kunne bruke den litt sånn utover, så hadde det vært kjekt. Fordi at vi har jo fått til ting som vi ikke ante at vi kunne greie. To eksempler. Det ene var, siden vi da har i Telenor, i Finland så har de jobbet fleksibelt i 8 år. Og da, i Danmark, så tenkte de, dette skal vi lære av. Så de nedsatte et prosjekt med en styringskomité og en referansegruppe, og de skulle på besøk for å se hvordan dette kunne gjøres, og kanskje man kunne jobbe litt sånn i Danmark, men det skulle man vurdere etter et år. Og så var det slik at så kom pandemien, og på 24 timer så var dette kundesenteret som hadde dette lange prosjektet. De gjorde dette på 24 timer for 1,5 millioner danske kunder, og med høyere kundetilfredshet. Så vi har fått til ting, og jeg tror alle her har gjort ting de ikke ante at de hadde muligheten til. Et annet kjapt eksempel, i Telenor i Pakistan, så på 3 dager så kjørte man hele operasjonen av nettverket til 45 millioner kunder hjemmefra. Så vi har jo fått til ting, og det å ta med seg den selvtilliten, og kanskje gjøre ting annerledes og kjappere, det tror jeg hadde vært fint. Ja, så Per Christian, du hører Eirik beskrive de... Du blant de som kommer til å få eldrebølgen midt i fleisen. Jeg en av de som også leser perspektivmeldingen. Er du blant dem, ja? Yes! Strålende! Jeg skal ikke fortelle andre folk på Rykken at du har lest den, Eirik. Jeg ikke gjør det, ja. Det ødelegger kredden min totalt. Jeg er ikke populært da vi kommer fra å lese perspektivmeldinger. Men hva tenker du, det sånn, når det Cecilie beskriver, at det din erfaring også at nå... At vi kan jobbe mye kjappere enn det vi egentlig har gjort, og det beviser på en måte pandemien? Og er det sånn at noe av dette kan være med å løse noen av de problemene som Eirik skisserer? Ja, jeg vet ikke om vi jobber kjappere, men vi jobber annerledes, og vi kan bruke teknologi i langt større grad enn vi gjør, og den menneskelige kapasiteten til å endre seg er mye større enn hva vi egentlig tror. Ja, fordi man tenkte at folk er litt sånn treige av seg. Var det det? Nei, så vi har ganske regulatoriske systemer, ikke bare på justen, men vi har også noe som heter medvirkningsprosesser og den type ting i arbeidslivet, så det er en del ting der, og så har vi, og vi har arbeidsmiljøloven og mange andre sånne regulatoriske ting vi må forholde oss til. Sånn at det klart skal vi endre måten vi jobber på, så er det litt sånn tidkrevende. Og så er det selvfølgelig også sånn at når du begynner å endre måten du jobber på, så er det sånn at det gagner noen. Men det er jo alltid en gruppe, også medarbeidere, som ikke nødvendigvis nyter godt av den endringen, og de må jo også ta vare på. Så når vi i fredstid, så tar vi oss tid til disse prosessene på en annen måte enn når vi står i en krise, og alle sammen har et felles mål, dette må jo lykkes med. Og det er noe med den der, altså, som Churchill sa, du må aldri liksom misbruke en krise, og det er litt det som pandemien har lært oss. Men Eiriks beskrivelse, er den litt sånn der, vi bare flytter noe, vi sparer noe arbeidskraft, bare flytter over, er det sånn, er det for... Han beskriver problem som ingen har løsning på.
Det er en realitet, og det, den realiteten lever vi kommunedirektørene litt sånn ubehagelig med. Og den er mye, altså den kommer mye raskere på oss enn vi egentlig tror. Og jeg er litt sånn pessimist jeg faktisk på om samfunnet klarer å oppdage det tidlig nok, eller om vi må liksom egentlig ut i en verre krise enn pandemien egentlig var for oss, før vi begynner å gjøre de grepene som nødvendig. Så, fordi, skal ikke jeg være så veldig politisk, for jeg jo en kommunedirektør, ikke en politiker, men, og du kan lese nye regjeringsplattformen, de refererer ikke mye til perspektivmeldingen, for å si det pent. Nettopp, ja. Mm. Du mener ikke mye eller mye? Lite. Hvorfor det? Er det upopulært? Og upopulært å snakke om hva da? At du må jobbe på en helt annen måte, at du sannsynligvis ikke har muligheten til å opprettholde eller øke kvaliteten på velferdstjenestene våre. Altså det ikke fremme, for vi bygger oss egentlig inn, altså vi maler oss mer og mer inn i hjørnet, for at altså den politiske dynamikken i Norge er at du skal love litt mer til alle sammen. Ja, så derfor er det ingen som liker å si du må passe mer på dine faktisk demente foreldre enn det dine foreldre måtte gjøre med sine, liksom? Helt riktig, for det er faktisk det vi går mot, og det er derfor jeg så sier at vi er nødt til å tenke mer på hvordan vi kan integrere. Vi snakker mye om å samarbeide over grenser, og jeg kan si at det er svære ressurser der ute, men å få dem satt inn på de riktige stedene, uten å gripe til et slags nordkoreansk system, altså hvordan vi gjør det, ikke sant, innenfor våre demokratiske rammer og innenfor vårt frie arbeidsmarked. Altså, og det er jo rett og slett for at dette er en unik situasjon, og det er viktig å huske på igjen, det blir første gang vi har den alderssammensetningen i Norge, og vi samtidig rammes av en annen svær omstilling, den bærekraften som alle snakker om. På toppen, ikke sant? Forbaskede bærekraftgreiene. Ja, der kommer vi tilbake til det igjen. Ja, vi blir nødt til å gjøre det, Harald, men altså, vi fra Rykken er tøffe, vi klarer det. Ja, men vi, havet kommer ikke opp dit, det er ikke sjans. Jeg går. Men Adele, det er sånn, det er akkurat som jeg hører, jeg er ikke jurist og ikke jobber i offentlig sektor heller, men det er akkurat som det beskrives som sånn, disse her den sektoren der sitter på noen tall der som egentlig er samme sted, og det er liksom, er det juristene som er med og på en måte, vent, hold your horses liksom, er dere bremsekloss, eller er det, hvordan funker det der? Jeg tror nok det er mange som tenker på juristene som blir bremseklosser, ja, men veldig ofte så er jo det bra, ikke sant? Fordi det er mange spørsmål man kan drøfte veldig praktisk, eller så må man av og til tenke litt prinsipielt om ting også. Og det er jo der gjerne juristene kommer inn med sånn rød blyant og sier, vent litt nå. Ja. Hvilke konsekvenser får dette egentlig, hvis vi tenker litt lengre på det? Og det er liksom kanemann, ikke sant? Noen ganger skal man tenke fort, og noen ganger skal man tenke litt saktere. Og jeg tenker at det er veldig mange ting man må tenke litt grundig gjennom. Problemet er jo bare når disse endringene går så fort at vi ikke rekker de lange tankene nødvendigvis, da. Ja. Men nå er ikke jeg fra Rykken, så hva vet jeg? Nei, det er akkurat det. Det er synd. Jeg kan bare beklage. Det er, ja. Hadde vi fått bestemme, hadde vært selvfølgelig. Men ja, det er bra å minne på at bremsekloss faktisk trengs. Ja. Du tenker på, hvis vi ikke har det på sykkelen, så er jo ikke det. Ikke det er så bra heller. Det kan i hvert fall føre til krasj, da. Ja. Ja, så Cecilie, jeg tenker at når du har den positive spiriten, er det masse muligheter, men denne... Jeg kom fra Sandvika, da, så jeg er jo ikke... Ikke tøyt i. Det var veldig internt her. Apropos, alle disse stedene ligger i Bærum, ja. Bare så det er sagt. Så har dere fått perspektiv på hva slags folk vi er? Dårlig delen av Bærum, da, skal sies. Ja, den dårlige delen. En men, dårlig del av Bærum. Det er det. Men Cecilie, du er litt sånn positiv spirit av kundesenteret, men det som beskrives her med eldrebølge og sånn, er litt sånn, mister du... Hvordan ville valg du gjort? Nei, jeg har foreldre på 85 selv, så jeg kunne veldig godt relatere til å skulle prøve å skaffe koronapass til min far og ideelle. Ikke sant, nemlig. Så, ja, jeg er helt med på den. Men jeg tror det er mye positivt, og jeg tror at vi har greid ting vi aldri trodde, gjør at vi også burde ta med oss det videre. Og så tror jeg jo at det er viktig å tenke at vi har ikke funnet løsningen også når det gjelder arbeidsliv og fleksibilitet. Så tror jeg det er feil å si at man på toppen sier at man skal gjøre slik, og det skal være de dagene og den måten og så videre, tror jeg er veldig feil. Jeg tror vi må ta inn over oss at dette har vi ikke gjort før, så vi må eksperimentere. Så vi må teste litt, og det tror jeg også er med løsninger. Vi må tørre å gå ut og teste og prøve og feile og prøve igjen. Og når du sier teste og feile og sånn, da jeg har lyst til å spørre deg, Per Christian, fordi jeg er backstage her. Mens mellom to kokainstriper vi tok opp i nesen. Neida, det er ikke noe glamorøst bak deg, tro meg. Mellom de sure kaffene, så sa du, jeg er litt mer pessimistisk, fordi jeg tenker at mennesker er mennesker. Folk har lyst til å møtes, sånn at du er redd for at vi liksom, mens vi ser effektive måten å jobbe på som beskrives her, hvor hjemmekontor og digitalt og sånn, du tenker at vi faller litt tilbake igjen,
fordi vi har noen sånne grunnleggende menneskelige behov, er det riktig forstått? Ja, altså, hvis du skal forstå hvordan teknologisk utvikling går i samfunnet, så må man jo selvfølgelig se på noe mer enn teknologien i seg selv, ikke sant? Du må jo se, det handler om folk. Og en ung forsker skrev i 1992 en gang en rapport for det som heter Televerkets forskningsinstitutt. Hvem var den unge forskeren? Han kommunedirektør i dag. Han skrev en rapport om fjernarbeid i 1992. Og den rapporten, fordi da hadde vi en stor teknologisk revolusjon i hele verden. Det var gigantisk, og Televerket så fantastiske muligheter for å avvikle liksom arbeidsplassene og at folk kunne flytte hjem. Og den teknologiske revolusjonen het ISDN. Ja, det husker jeg, ISDN, ja. To linjer inn. Da skrev jeg like pessimistisk rapport og si at du kan ikke se på dette fra et sånt teknologiperspektiv alene og si at teknologien muliggjør det, derfor kommer det til å skje, ikke sant, den teknologideterminismen. Men du må skjønne at det er folk som jobber, og de har andre forhold. Og ja, commuting, altså dette med pendling var en ting. Det andre var jo, og amerikansk litteratur var veldig fantastisk, for de sa at til arbeidsgiverne, tenk på all den tiden medarbeidere bruker på gossiping, altså, ikke sant, som går tapt, som du kan omsette til arbeid. Og da måtte jeg liksom minne at arbeid er også samarbeid, og arbeid er også all de her små dialogene som skjer i hverdagen. Mm. Ikke sant? Og innovasjonene og kreativiteten skjer jo ikke nødvendigvis at du sitter strikt foran Teams og jobber oppgaveorientert. Så du er nødt til å ha de sosiale strukturene på plass. Så jeg er ikke negativ til teknologi, men jeg sier du må skjønne at du jobber med sosiale systemer, og så er jeg en av de som har et ydmykt ønske til juristene, da skal hun slippe å ta hele den byrden. For det er helt riktig, og jeg er enig at du må både få opp innovasjonstempo og endringstakten i samfunnet, men du må gjøre det i samme takt som du har lovgivningen. Men det er også det, både lovgivningen, men også det liksom prøving og feilingen som du skisserer deg, Cecilia, at vi må liksom skrittvise, at vi må prøve, at vi må ikke ta sånne store, men se hvordan dette går, at det er mye mer sånn åpent. Mye mer åpent, men jeg tror det er en gyllen mulighet til at arbeidstakerne kan styre litt mer sin egen hverdag, og det tror jeg er kjempefint for mange. Og så skal ikke jeg si at det er en måte å gjøre det på, og derfor så tror jeg vi må teste det ut, og jeg tror det er fint om enhetene selv kan finne ut hva som er best for å få jobben gjort. Ja. Og at det er ikke liksom å bare fortsette med hjemmekontor, det er en fleksibilitet fra kontoret. Så det er ikke sånn at vi skal ut i the gig economy og alle får et løselig forhold til arbeidsgiver. Det er ikke der vi går. Men at vi har mer fleksibilitet tror jeg er en kjempefordel for at folk skal få livene sine til å gå opp. Tiden går mot slutten her, bare før jeg gjorde til deg, Erik. Adele, du er jo den yngste her. Hva tenker du? Nei, men nå skal du høre. Nei, jeg tenker... Du må jo passe, det er du som kommer til å måtte stelle oss. Jeg vet det. Og det er jo, ikke sant, det er jo vanskelige avveininger, også som det gjerne er her i verden. Altså, det er jo, man liker liksom å tro at verden er enkel, og her er den ene raske løsningen på disse... Nå snakker vi om ganske komplekse team samtidig, da. Vi snakker om klimakrisen, eldrebølgen, ny teknologi. Ja. Liksom parallelt og nytt arbeidsliv. Det er jo ganske store ting vi prøver å dekke over. Ja, det er liksom kjæresten slår opp med deg, og huset ditt brenner ned, og du har mistet jobben. Og så tror jeg liksom bare sensen i det, at det ligger et enormt mulighetsrom i alle disse endringene. Altså, eldrebølgen, tenker jeg, det er litt vanskeligere å gjøre om til et... Den er vond. Den er litt vond og vanskelig. Og i sånn eldrebølgen i møte med ny teknologi, så krever det et menneskerettighetsperspektiv, fordi ytringsfriheten omfatter jo ikke bare retten til å si og uttrykke hva man vil, men også retten til å få informasjon. Og når en stor andel av befolkningen plutselig ikke er i stand til å motta den digitale informasjonen de får, da har vi faktisk et problem i relasjon til ytringsfriheten også. Så det er mange dilemmaer her. Men jeg tror jeg må tilbake til det som jeg synes statssekretæren også pratet godt om, nemlig at behovet for tverrfaglighet mellom disiplinene er liksom, og det snakker man jo om i alle møter man er med universitetssektoren overalt, så snakker man om tverrfaglighet, og det begynner nesten å bli litt morsomt, litt komisk. Men det, ja, det er alltid snakk om det. Men på skolen så var det så kjedelig, for da var det sånn nå skal vi ha tverrfaglig matematikk og gym samtidig. Gym. Ja. Sett, beregn hypotenusen, vi har sett det stige opp til veggen. Nei, men jeg setter bare stigen opp til veggen. Jeg gidder ikke å beregne. Skjønner du? Det var så mye sånn der røkkete, tverrfaglige. Men det må vi nå. Nå må vi både gymme og telle samtidig. Sånn at de folka der, og vi folka her, og alle disse andre folka må på en måte finne sammen, da, og lage gode løsninger sammen. Vi må liksom bygge inn de prinsipielle vurderingene i teknologien. Ikke sant? Bjørn Erik snakket om innebygget personvern. Det må vi ha, men da... Altså, jeg har veldig stor respekt for tech-folk, men jeg tenker at de må ha med seg noen jurister for å skjønne hva som ligger i det innebygde personvernet. Og den måten er vi jo ikke som samfunn
egentlig rigget. Det er litt som hun sa, ikke sant? Det er stafett. Det er ikke, hva skal man si, det er ikke parallellarbeid. Og det er et mye større utfordring da, for å bruke det ordet nå, enn jeg tror det kanskje har vært noen gang før. Vi får ikke bygget inn det prinsipielle i teknologien, og motsatt, vi får ikke bygget inn teknologien i det prinsipielle. Det er et problem. Erik, du ga rammene for dette samtalen her, men den nye hverdagen, hva tenker du om det du hører her? Nei, jeg tenker at alt dette her er ting vi må ha med oss videre. Altså, det, på den ene siden kan vi si at altså, pandemien har lært oss hvordan vi snur oss fort rundt. Det, de mer langsiktige utfordringene som trekkes opp også av myndighetene, som har snakket om lenge, altså, på en måte så er det en fordel at vi har god tid, for det har vi. Altså, det er ikke sånn for eksempel at Stavanger eller Oslo eller Trondheim vil treffes hardt av eldrebølgen før ut på 2030-tallet. Vi har tid. Vi dreper det gamle bare. Det samme gjelder. Trenger ikke etterstupe ennå, det kommer. Og det grønne skiftet, noe av det samme. Så der er det egentlig et motsatt utfordring, at det skjer så langsomt at det er vanskelig å fortelle folk at det er alvor. Ja. Så vi har på den ene siden har vi hatt denne fantastiske anledningen til å få testet systemene våre, og de har stort sett bestått prøven. Og så er det hvordan kan vi ta den lærdommen med oss videre når pandemien forhåpentligvis er utryddet om noen år. Det tar noen år før den er helt død. For at når, og folk slapper av igjen og sier at ja, det er 100 år til neste pandemi, og sier i løpet av 5-10 år så begynner det noe virkelig slitsomt der. Så det er den vi må få til. Og det er jo da... Ja, der er det deilig å si. Jeg er teoretisk astrofysiker, det er ikke min jobb å gjøre det. Tusen takk til Adele Mathesson Mestad, Per Christian Varade, Cecilie Høk og Eirik Knut. Takk skal dere ha. Vær så god. Ja, da, mine damer og herrer, er det tiden mange har gledet seg til, men også selvfølgelig noen har gruet seg til, fordi nå skal vi kåre en vinner, og dermed også en taper. Det er tid for Fyrlyktprisen. Ta godt imot juryleder for Fyrlyktprisen, Jon Krogstig. Takk for det. Jeg bodde faktisk 10 år på Kolsås, ja da. Men det er ikke det jeg skal snakke om nå. I 2021 deles Fyrlyktprisen ut for 18. gang. Prisen tildeles en virksomhet innen offentlig sektor som har utmerket seg særlig positivt innen IT-området. Jeg har sittet i juryen sammen med Sissel Nordhagen, Lørenskog kommune, Dag Visse Schartum, UiO og Karianne Thun i IMDi. Årets finalister er bedømt i forhold til en rekke kategorier, blant annet nytt i år, bidrag til bærekraftig utvikling. Der kommer den. Det er i år to finalister som hver presenteres gjennom en film, så jeg tenker vi setter i gang første film. Snurre film. Alt snurres. Hei og velkommen til en tur. Her jobber vi og samler Kollektiv-Norge til ett rike. Vi ser at det å samle inn, foredle og dele data har stor nytte både for kollektivaktørene og for de reisende. Enten det er pendling til og fra jobb eller raskeste reisevei til hytta, så vil innsamling, foredling og deling av data spille en viktig rolle. Det er dette vi jobber med i Entur, slik at vi kan gi deg reiseforslag som er konkurransenøytrale, altså reisealternativer basert på hva som er best for deg. Ved hjelp av stordata og kunstig intelligens kommer vi til å få sanntidsdata om hele trafikkbildet, som også kobles opp mot data om andre hendelser, som for eksempel stengte veier, dårlig vær eller et større arrangement. Entur sitt samfunnsoppdrag er å forvalte kollektivdata til det beste for hele samfunnet, og med åpen deling av data legger vi til rette for både nye aktører, innovasjon og reisealternativer. På denne måten får vi alle, uansett hva som måtte komme, flere muligheter til å reise bærekraftig. Så kan man altså gå inn og velge akkurat sånn reisemetode man vil. For eksempel hvis man har minst mulig CO2-utslipp, så kan man få... Da blir du dratt med hest og kjerre mellom... Det tror jeg ikke de har fått inn ennå, men det er et veldig godt poeng. Du bør ikke bare ha reisetid og pris og sånn, men også carbon footprint på reisen. Så det er tips til en tur. Den andre er jo veldig... I forhold til det vi snakket om demografiske endringer, og hva digitalisering kan gjøre, så hvis vi tar oss neste, så ser vi litt om hva... som kan gjøres der, eller hva som nå gjøres der. Så kjør neste film. Etter dette kom i gang, så har jeg ikke vært
innlagt på sykehus i det hele tatt. DKP er en viktig forutsetning for digital hjemmeoppfølging som vil endre hele måten vi yter helsetjenester på i dag. Velferdsteknologi er for eksempel teknologi som kan brukes for å bo hjemme lenger, selv om man er syk og trenger tilsyn. Innbyggere vil ikke trenge å reise til fastlegen eller til sykehuset så ofte som man gjør i dag, men vil kunne få helsehjelp på digitale flater hjemme. Velferdsteknologisk knutepunkt har blitt til gjennom et samarbeid med blant annet Oslo kommune, som var initiativtaker. Så er det Direktoratet for e-helse i samarbeid med Norsk Helsenett, som har utviklet og laget knutepunktet og utvikler det videre nå. Dette gjør at de nye tjenestene spiller bedre på lag med de allerede etablerte helsetjenestene våre. Gevinstene ved bruk av velferdsteknologisk knutepunkt, der sier kommunene at de frigjør tid gjennom at de slipper å registrere det samme i flere systemer, og dermed kan de bruke den tiden til pasientoppgaver. VKP har fungert som et fokuspunkt for et samarbeid mellom velferdsteknologileverandørene, kommunene og de nasjonale aktørene. Velferdsteknologisk knutepunkt er et felleskomponent som gir store muligheter for deling av pasientdata mellom fastlege, sykehus og kommunen. Det kan dermed bidra til å bryte ned siloene i helsesektoren. VKP er allerede tatt i bruk i 12 kommuner, fra Kristiansand i sør til Bodø i nord. I tillegg til de 12 kommunene som allerede har tatt VKP i bruk, er det 8 kommuner som er i prosess, og det er hele 44 kommuner som har vist interesse. I fremtiden vil god infrastruktur for datadeling være minst like viktig som motorveier og kollektivtransport er for oss i dag. Vet du hvordan jeg har løst det med eldrepleie i fremtiden? Jeg slipper det greiene der. Blir sammen 17 år yngre dame. Det er et tips til dere. Greit. Min kone er bare 2 år yngre enn meg, så jeg tror ikke det løser det. Men til å dele ut prisen, så får vi da nyslått statssekretær Gunn Karin Juhl. Jeg må jo si at jeg synes at det er veldig artig å få lov til å dele ut en pris, og jeg er jo veldig spent på hva som er i her i konflikten, så nå skal jeg ta den opp fort, og så skal jeg lese det som står. Fyrlyktprisen 2021. For at vi skal få gode løsninger i offentlig sektor, er det behov for at ulike virksomheter bidrar sammen. Løsningen baserer seg på åpenhet, tillit og samarbeid mellom mange virksomheter. Spesielt viktig er at ulike virksomheter bidrar med data av god kvalitet for gjenbruk, og at dette kan gjøres på en måte som ikke krever for mye vedlikehold. Løsningen gjør det enklere for borgere å gjøre bærekraftige valg. Årets vinner av fyrlyktprisen er Nasjonal tjenesteplattform for mobilitet, en tur. Og til å motta. Til å motta prisen. Tor Andreas Aamodt, gå og ta imot. Ja, Tor Andreas, hva skjer nå? Skal du hvile på laurbærene? Overhovedet ikke. Det er ikke så veldig deilig å hvile på de laurbærene, det er ganske stikkete. Ja. Ja, nei, overhovedet ikke. Vi er akkurat kommet opp med en stor, fin plattform. Og ser frem til å utvikle videre tjenester på den. Ja. Og det blir anledning selvfølgelig til å ta bilder og legge ut på appen, ikke sant? Må bruke den for å få... Så det er bare å gratulere og til å sende en stor hilsen til alle medarbeidere dine for den strålende jobben dere har gjort. Ja, tusen takk. Takk skal du ha. Stor applaus. Da kan bare gå ned og ta med heder og ære om å hilse hjem. Ja, da nærmer det seg slutten. Vi skal snart på denne sesjonen. Vi skal ha en 15-minutters pause fram til 11:50. Og så etter det, da blir det parallellsesjoner. Da
fram till här ser vi något av det som ska föregå fram till klockan lite över ett. Då blir det deilig lunch. Och så är det då klockan två så är det utställningsseminar. Pausa halv tre för vi mötes igen här klockan tre och då ska vi snacka om Norge i det digitala Europa. Hur kan vi dra lite pengar ut av detta europeiska samarbete? Tack för nu. Tack för alla deltagarna och inte minst tack till dagens vinnare. Vi ses snart. Ha det bra.